Stortingets møte er lovlig satt. Det foreligger en rekke permisjonssøknader fra representanten Sverre Myrli om permisjon tiden fra og med 3. til og med 10. november, og fra representanten Åslaug Sem-Jacobsen og Truls Vasvik og Grete Wold om permisjon i tiden fra og med 3. til og med 11. november. Alle for å delta på reise med delegasjon til det parlamentariske partnerskap Asia-Europa, Asians, interparlamentariske forsamling til Sør-Korea og Japan. Fra representanten Alexander Stokkebø om permisjon tiden fra og med 5. til og med 10. november, og fra representanten Bård Hoksrud om permisjon tiden fra og med 4. til og med 10. november, begge for å delta som valgobservatører for OSSEs parlamentarikerforsamling i mellomvalget i USA. Spennende. Disse søknadene foreslås behandlet straks, og innvilget anses vedtatt. Fra første vararepresentant for Telemark, Karina Thorvaldsen, foreligger søknad om fritak for å møte i Stortinget under representanten Bård Hoksruds permisjon, grunnet foreldrepermisjon. Denne søknaden foreslås behandlet straks og innvilget. Det anses vedtatt. Følgende vararepresentanter foreslås innkalt for å møte i permisjonstiden slik. For Akershus, Tobias Hangår Linge, 8.-10. november. For Rogaland, Irene Heng Lausnes, 8.-10. november. For Telemark, Olav Urbø, 8.-10. november. Og Torleif Fluer Vikre, 7.-10. november. For Vestfold, Camilla Marie Brekke, 7.-10. november. Og Aram Karim, 8.-10. november. Det anses vedtatt. Representanten Christian Tybring-Gjedde vil fremsette et representantforslag. Tybring-Gjedde, vær så god. Takk for det, president. På vegne av representantene Erlend Lyborg og meg selv ønsker jeg å fremme et representantforslag om frys av all bistand til stater som direkte eller indirekte støtter opp om Russlands krig i Ukraina. Takk. Representanten Ingvild Wetrhus Thorsvik vil fremsette et representantforslag. Thorsvik, vær så god. Takk, president. På vegne av representantene Guri Melby, Sveinung Rotevatn, Grunde Almeland og meg selv fremsettes representantforslag om utsettelse av ikrafttredelse av voldserstatningsloven, og ber om at forslaget behandles etter forretningsordens paragraf 39 annet ledd bokstav C. Takk. Representanten Andreas Skjalg Underland vil fremsette et representantforslag. Takk, president. Dette tror jeg ikke skjer så ofte, men på vegne av representantene Per Willy Amundsen, Ingunn Foss, Ingvild Wetrhus Thorsvik, Rasmus Hansson, Kjell Ingolf Ropstad, Tobias Drevland Lund, Else Marie Rødby, Maria Åsen Svensrud og meg selv, så fremmes forslag om en gjennomgang av gjenopptagelseskommisjonen. Takk skal du ha. Representanten Frank Edvard Sve fremsetter to representantforslag. Ja, president, jeg har gleden av å fremme representantforslag fra meg selv, Morten Stordalen, Bård Hoksrud, Himanshu Gulati, Tor André Jonsen om å fjerne piggdekkgebyr. Og representantforslag fra meg selv, Morten Stordalen, Bård Hoksrud, Himanshu Gulati, Tor André Jonsen om å oppheve miljøfartsgrensene. Ja. Takk. Forslaget er behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 13, og presidenten vil gjøre oppmerksom på at sak 1 på dagens kart ikke har ligget ute i den reglementsmessige tid, det vil si 48 timer, jf. Forretningsorden paragraf 46. Presidenten, dere må sitte. Dere må sitte. Presidenten vil likevel foreslå at saken tas under behandling. Ingen innvendinger er kommet mot dette, det anses vedtatt. Da kan dere... Ja. Presidenten gjør videre oppmerksom på at det som konsekvens av dette har heller ikke dagsorden ligger ute i 24 timer, jf. Forretningsorden paragraf 33, annet ledd, første og andre punktum. Sak 1. Innstilling fra Finanskomiteen om endringer i statsbudsjettet 2022 under Utenriksdepartementet, Kultur- og likestillingsdepartementet, Kommunal- og distriktsdepartementet, Helse- og omsorgsdepartementet, Barne- og familiedepartementet, Nærings- og fiskeridepartementet, Landbruks- og matdepartementet, Klima- og miljødepartementet,
Forsvarsdepartementet, Olje- og energidepartementet, økonomiske tiltak i møte med krigen i Ukraina og ekstraordinære strømutgifter med videre. Innstilling 34 S 2022-2023, jf. Prop. 142 S 2021-2022, unntatt kapittel 1820 post 75. Etter ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten slik. 5 minutter til hver partigruppe og 5 minutter til medlem av regjeringen. Videre vil det, innenfor den fordelte taletid, bli gitt anledning til replikker med svar etter innlegg fra medlemmer av regjeringen, og de som måtte tegne seg på talerlisten utover den fordelte taletid, får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler, Eigil Knudsen, sakens ordfører. Knudsen, vær så god. Gode president. Først vil jeg takke en veldig fleksibel finanskomité for behandlingen av denne saken, og SV for gode forhandlinger med regjeringspartiene. På tirsdag var statsministeren i Stortinget og orienterte om krigen i Ukraina og den sikkerhetspolitiske situasjonen. I dag diskuterer vi flere av de økonomiske aspektene som krigen direkte og indirekte medfører. Det utkjempes daglig en blodig krig på slagmarker i Ukraina, men president Putin har også gått til energikrig mot Europa. De skyhøye energiprisene er Russlands forsøk på å destabilisere, splitte og polarisere oss i Vesten, slik at støtten til Ukraina etter hvert kan avta. I denne proposisjonen tar vi både grep om de høye energiprisene og vi øker støtten til Ukraina. Det er attpåtil nærmest et enstemmig storting, selv om noen selvsagt vil ha mer til noe. President, krigen i Ukraina kan bli langvarig, og energikrisen like så. Derfor er det så viktig at vi nå har 90% kompensasjon til husholdninger for strømpriser over 70 øre. Det gir trygghet i urolige tider med høy prisvekst. For mange bedrifter treffer de høye strømprisene hardt. Bedrifter skal drives for eiers regning og risiko, men i en situasjon med helt ekstraordinært høye priser har det vært viktig for Arbeiderpartiet og Senterpartiet å komme frem til en avgrenset og innrammet ordning, slik at flest mulig kommer seg gjennom høsten og vinteren. Jeg er glad for å konstatere at ordningen regjeringen, LO, NHO og Virke sammen kom frem til får flertall i Stortinget i dag. President, de summene som kanskje blir minst debattert her i dag, er også det viktigste. 4 milliarder kroner i bistand til Ukraina og naboland, og 3 milliarder kroner i militær støtte. Det er enstemmig støtte til å gi bistand, og nesten enstemmighet rundt den militære støtten. Ukrainernes kamp er vår kamp, og vi må vise utholdenhet og styrke i møte med et aggressivt Russland, som ikke kan få vinne fram med krigføringen sin. President, Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV har de siste ukene forhandlet med sikte på å komme til enighet om proposisjonen vi har til behandling i dag. Konsekvensene av prisveksten og høye energipriser treffer mange hardt nå. Derfor har regjeringen lagt frem tidenes mest omfordelende budsjett for 2023, som trygger velferden, sikrer rettferdig fordeling og reduserer pengebruken for å holde orden i økonomien. I enigheten med denne flertall for i dag, sikrer vi også at bostøttemottakere får trygghet vinteren igjennom, og mange kan være litt mindre bekymret den neste tida. Jeg er også stolt over bevilgningen til matsentralene, og at vi rekker ut en hjelpende hånd til nærbutikker i Distrikts-Norge, som vi vet er mye mer enn bare butikker. Disse møteplassene er sosial infrastruktur, det er der folk møtes og danner noe av grunnlaget for gode lokalsamfunn. Til slutt, president, kan jeg ikke unngå å kommentere Høyres forslag til inndekning i innstillingen. Man kan bare ikke budsjettere med inndekningsforslag som tidligere ikke har fått flertall, og dermed ikke er gjeldende. Når Høyre i inndekningen dekker inn økt strømstøtte til bedrifter, gjennom omtale av tidligere mindretalsforslag som har falt, er det en umulig logikk å forholde seg til. Realiteten er at hvis Høyres forslag i dag hadde fått flertall, ville oljepengebruken i 2022 økt med nesten 1 milliard kroner. Man kan ikke skrive eller snakke seg ut av det, president. Takk.
Neste taler er Helge Orten. Orten. Takk for det, president. Putins grusomme krig i Ukraina påvirker oss alle, og aller mest de som kjemper en heltemodig innsats for demokrati og frihet i Ukraina. Det er vår klare forpliktelse å støtte det ukrainske folk i deres sin frihetskamp, både militært og humanitært, og i neste omgang i gjenoppbygging av landet. Regjeringen har foreslått å bevilge 7 milliarder til humanitær og militær bistand til Ukraina i denne proposisjonen. En del av dette er midler til blant annet innkjøp av gass som skal bidra til energiforsyningen i Ukraina gjennom vinteren. I tillegg er det særlig viktig at Norge har en aktiv rolle i å bidra med militær bistand slik at ukrainske folk har tilstrekkelig med materiell i sin frihetskamp. Høyre slutter seg til disse forslagene og vil understreke viktigheten av at et samlet storting stiller seg bak støtten til Ukraina. Putins krig i Ukraina har også andre ringvirkninger. Energi benyttes som et virkemiddel i krigen for å legge press på Europa og skape splid og misnøye. Det viser viktigheten av at Europa står sammen i denne situasjonen og at Putin ikke vinner fram med sin strategi. Det er ingen raske veier ut av energikrisen i Europa, og den må løses med utbygging av mer ren og fornybar kraft og smartere bruk av energi. Samtidig har Norge en ekstra viktig rolle som den største leverandøren av gass til Europa. Det er viktig for energiforsyning i mange europeiske land, men også av stor sikkerhetspolitisk verdi. Høye gass- og strømpriser har også slått inn i det norske markedet. Det har gjort det nødvendig med omfattende strømkompensasjonsordninger i de delene av landet der strømprisen har vært ekstraordinær høy. Allerede i sommer foreslår vi å øke støttegraden til 90% for husholdninger fra september i år. Stortinget gjorde vedtak om det tidligere i høst. Høyre har siden desember i fjor etterlyst en ordning for den mindre bedriften. Det strømprissjokket som rammet husholdningene hadde også stor effekt for næringslivet, og særlig der bedriften med relativt høyt strømforbruk. Mange har nå et år bak seg med svært høye strømpriser og kraftig redusert inntjening. Samtidig har ordningen med flere prisområder i Norge gjort at de høye strømprisene kun har slått inn i Sør-Norge og dermed bidratt også til en viss grad av konkurransevridning. President, det er overraskende at regjeringen ikke har ønsket et samarbeid med Stortinget om dette før i denne proposisjonen. Nå foreligger omsider et forslag til strømstøtteordning som både NHO, LO og Virke også har vært delaktige i utformingen av. Etter Høyres oppfatning er energitilskuddsordningen innrettet på en måte som kan gi for lavt støttenivå og treffe for få bedrifter. Vi foreslår derfor, president, å øke tilskuddsrammen med 800 millioner slik at flere kommer inn under ordningen. Forslaget legger til rette for at kravet til strømintensitet kan senkes fra 3% til 2,5%, og at støttefaktoren for støttetrinn 1 kan settes høyere enn 25%. Det vil gjøre at flere bedrifter kan gjøre seg nytte av ordningen, president. I regjeringens forslag varer energitilskuddsordningen ut året. Det er derfor behov for at regjeringen senest innen desember vurderer om ordningen fungerer etter hensikten, og om det er behov for en lignende ordning i 2023. Og vi fremmer derfor et forslag om det sammen med Venstre og KrF. President, jeg merker meg at regjeringen mener at dette skal løses gjennom et forbedret fastprissystem i 2023. Det er fint, men da må også rammebetingelser for et slikt system komme på plass raskt, slik at leverandørene kan tilrettelegge sine strømprisprodukt, og bedrifter kan vurdere om dette er en løsning som gir en tilfredsstillende strømpris. President, Høyre har foreslått en forsterking av Merkur-ordningen for de mindre distriktsbutikkene. Jeg registrerer med glede at regjeringen og SV har fulgt denne oppfordringen i forhandlingene om denne proposisjonen. Og Høyre slutter seg også til den ekstra engangsutbetalingen for studenter på 1500 kroner og forsterking av bostøtteordningen. President, det er bred enighet om mange av tiltakene i denne proposisjonen. Det er bra. Likevel er det bekymringsfullt at regjeringen har brukt så lang tid på å få på plass en energitilskuddsordning for bedriften. Det har skapt unødig usikkerhet for mange små og mellomstore bedrifter. Det er også mange som mener at ordningen ikke er treffsikker nok. Vi vil derfor være tydelig på at regjeringen raskt må vurdere om ordningen fungerer etter hensikten, om det er behov for å videreføre en kompensasjonsordning i 2023 også, president. Så vil jeg da ta opp de forslagene som Høyre er en del av, og også varsle at om vi mot formodning ikke skulle få flertall for disse forslagene, så vil vi da stemme subsidiert for komiteens tilråding. Denne forslagene er tatt av. Neste taler er Geir Pollestad. Pollestad. President, dagens regjering står for stødig styring i krevende tider.
Det er også denne proposisjonen et veldig klart uttrykk for. Etter forhandlinger med SV så er det en bevilgning på 28,5 milliarder kroner. Men det er et forslag preget av nøkternhet, men der en svarer på de utfordringene som en har. Og hva er det som er utfordringen? Jo, det er å gi full støtte til Ukraina og være villig til å ta konsekvensene av en sånn støtte. Det betyr hjelp både til Ukraina, men også å avhjelpe konsekvensene dette har i Norge. Det er i Ukraina både militære bidrag og humanitære bidrag som ligger inne, til sammen 7 milliarder kroner. Det trengs, og det er viktig at et samlet storting står bak. Når det gjelder konsekvensene i Norge, så er jeg glad for at vi nå beholder den strømstøtteordningen som en har. Men samtidig at en greier å se at de som har minst, de trenger en ekstra hjelp. Derfor har vi i høst styrket bostøtten. Bedriftsstøtten, det vil jeg takke NHO, LO og Virke for å ha vært med og utformet en ordning. Det er en ordning som det var viktig når vi har invitert partene inn til å være med. Ja, så er det viktig at Stortinget legger til grunn det arbeidet som de har vært med på. Det som er den store overraskelsen i denne prosessen, det er jo nye Høyre. Det har skjedd noe med Høyre. Som komitelæreren påpekte, de har begynt å jukse med taler. De har funnet 1 milliard kroner som de har tog altså, og saldert dette med sitt alternative reviderte nasjonalbudsjett som ikke fikk flertall. Altså, det kan sammenlignes med å gi folk skrapte flakslodd, ferdig skrapte flakslodd i gave. Det Høyre her har gjort. Vi må forholde oss til, når Høyre velger å være ganske høy og mørke når det kommer til oljepengebruk, at de ikke i neste sving driver å jukse. Da må man ta konsekvenser og si at nei, vi har ikke råd til å plusse på bedriftsstøtten med 800 millioner. Eller en må si, vi har gjort et valg i Høyre. Vi ønsker å bruke mer oljepenger og plusse på dette. Ikke prøve å springe fra ansvaret. Og særlig når en velger å ha den høye fana som en har. Et annet område der Høyre trikser med taler. Vi kunne lese at de vil bruke 60 millioner pluss 10 millioner til Merkur-ordningen. Problemet til Høyre er at du kan ikke bruke pengene på begge sider. Har du brukt en krona, så er det en krona brukt. Og de 60 millionene i Merkur-ordningen som Høyre var ute og loftet til disse butikkene, de var brukt. De var brukt til kjøleskap og frysetisker. Her var det kjøpmenn rundt i landet som satt og ventet på disse pengene, som har krav på disse pengene, men fordi at de på en teknisk måte ikke var utbetalt, så kommer Høyre og sier, vi skal gi dem til strøm. Det er altså som å reise inn i Joker-butikken, ta kjøleskapet, legge det ut på Finn, selge det, og ta pengene og gå inn i butikken og si, her har dere strømstøtte. Det er nye toner for Høyre i denne innstillingen. Og det håper jeg at de tar en diskusjon internt i Høyre før vi begynner på statsbudsjettet i 2023. For det klær ikke Høyre å ha en sånn tilnærming. President, avslutningsvis så er det også ting i denne meldingen som er hyggelig. Det er ikke hyggelig at strømprisene er høye, men det er noe koselig med bevilget penger så kirkene kan ha åpne i advents- og julehøgtider. Det er viktig at vi husker på at det ikke er bare enkelt økonomisk å være student, og at en ser studentene opp i dette. Og kanskje den saken som er den minste i hele budsjettavtalen, men som har fått mest oppmerksomhet, det er støtten til matsentralene. Og jeg tenker når en gjør noe som kanskje ikke var så smart, så kommer det reaksjoner. Det å ha et flertall og en regjering som evner å lytte, det tror jeg er svært viktig i vanskelige tider. Neste taler er Hans Andreas Limi. Limi.
President, det er ganske interessant å høre en representant for et av regjeringspartiene harselere med et forslag om å forbedre en alt for dårlig strømstøtteordning til bedriftene, på grunn av at man da skal bruke noe mer oljepenger, mens det å kjøpe skog for to, altså det mer enn dobbelt av beløpet, det tredobbelte av det beløpet som er foreslått, det er altså helt i orden på vegne av fellesskapet. Det er ganske interessant. Fremskrittspartiet støtter de forslagene som ligger i innstillingen når det gjelder tiltak overfor Ukraina, både humanitært og militært. Det er veldig viktig at vi er solidariske og hjelper på alle mulige måter. Og det brutale angrepet på Ukraina, som Russland foretok 24. februar, har jo heldigvis også bidratt til å styrke samholdet i NATO, og viser hvor viktig den alliansen er for vår sikkerhet i hele Europa. Subsidiært så vil Fremskrittspartiet stemme for innstillingen og de forslagene som er forhandlet frem med SV. Men Fremskrittspartiets primærforslag når det gjelder strømstøtte er jo som kjent en fastpris på 50 øre per kilowattime. Det betyr altså 100% kompensasjon for et prisnivå over 50 øre. Og det ville hjulpet alle som nå har store utfordringer på grunn av ekstreme strømpriser, og det ville også bidra til å dempe prisveksten i Norge. Og vi ser at andre land i Europa gjør nettopp det. De gjør nettopp det som Fremskrittspartiet har foreslått her, og det spesielle for Norge er at vi har råd til det. Norge har råd til det fordi vi har ekstremt høye ekstrainntekter som følge av de høye energiprisene. President, regjeringens forslag til strømstøtte for bedrifter er veldig dårlig. Både når det gjelder innretning og nivå, og den treffer altså veldig få bedrifter. Og så registrerer jeg at næringsministeren, han synes det er helt ok at bedrifter går konkurs. Og at arbeidsplasser forsvinner. Og det synes ikke Fremskrittspartiet. I en normal situasjon så skal ikke norske bedrifter få hjelp av staten. Det er helt unødvendig. Men vi er i en helt ekstraordinær situasjon, og det som skjer nå kan få store konsekvenser som ikke er over på kort sikt, men som kan bli ganske langvarige. I gårsdagens spørretime så ble det trukket frem en rekke bedrifter som har disse utfordringene på grunn av høye strømpriser. Men det var bare noen få eksempler, fordi det vi mottar av rapporter fra små og mellomstore bedrifter i hele landet, de tegner et veldig dystert og skremmende bilde av den utviklingen som kommer, som er i gang, og som vil sannsynligvis da forsterkes utover høsten. Og det er veldig mange nå som står i fare for ikke bare å permittere, men de ser at konkurs er den mest sannsynlige løsningen. Og vi snakker altså bedrifter i mange ulike bransjer. Og det de har felles, det er at de er helt avhengige av et høyt energiforbruk for å kunne i det hele tatt produsere og sikre at de har en inntjening. Og mange av disse bedriftene er altså det vi kan kalle for hjørnestensbedrifter i små lokalmiljø. Det er bedrifter som har vært innovative, som har funnet en nisje, skapt arbeidsplasser og som ofte konkurrerer med ganske store internasjonale selskap. Og de store internasjonale selskapene, de har en helt andre forutsetninger, og de får også langt bedre støttetiltak som gjør at de kan kapre markedsandeler hvis de norske små konkurrentene blir borte. Da betyr det at de arbeidsplassene er tapt for alltid. Så det ville vært en langt bedre løsning. Ikke konstruere en svært begrenset strømstøtteordning, men heller innført en ordning med en makspris på strøm, som da ville hjulpet bedriftene gjennom en akutt krise, og som ville også bidra til at mange andre sektorer i samfunnet som sliter på grunn av høye strømpriser, ville fått en hjelp til å klare å håndtere denne situasjonen. Jeg synes, president, at regjeringen påtar seg et veldig stort ansvar ved å ikke bidra til
at man hjelper de bedriftene som nå har de største utfordringene. Så tar jeg Fremskrittspartiets forslag, president. Dermed er forslagene tatt opp. Neste taler Torgeir Knag Fylkesnes. Fylkesnes. President, først vil jeg takke for godt samarbeid. Nå sitter jo ikke jeg i finanskomiteen, men jeg har fått vært med på forhandlingen som har vært tette og tøffe sånn som de skal være. Og høsten kommer til å bli en test på om vi som samfunn evner å ta vare på folk i krisetid. Og det er det perspektivet SV gikk også inn i disse forhandlingene, når ganske mange ulike saker er oppe på dagsorden i denne saken, i denne proppen. Altså at dem som har mye må bidra med mer for å hindre at ikke krisen blir en stor forskjellsmaskin som setter folk i en håpløs situasjon. Og sånn som forslaget fra regjeringen var, så mente vi den i alt for stor grad la til rette for at bedrifter og industri, det er ingen som nevnte CO2-kompensasjon for industrien i dag, der er tilgangen på krisepenger og midler generelt lettere. Mens de som virkelig har problemer i møte med økte strømpriser, der er det mye tøffere. Så det vi etterlyste, det var hvor er fordelingsperspektivet? Eller for å si det på SV-sk, hvor er klasseperspektivet i denne situasjonen? Det kan ikke være sånn at vi har en ordning for næringslivet der vi vet at mange aktører som ikke trenger disse pengene her, som allerede tatt ut i økte priser i markedet, allikevel skal kunne få solid støtte fra fellesskapet. Og så er det de som sitter nederst ved bordet, som sliter og ikke får endene til å møtes. Et sånn type land tror jeg ingen her i salen som innerst inne vil ha. Altså at det er forskjell på folk sin nød, der noen kan ha lett tilgang til hjelp, avhengig av økonomi, mens andre av sosiale grunner ikke har det. Den type samfunnsutvikling ønsker jeg nok ingen her. Så det å finne balansen, det var viktig for SV i forhandlingen. Og det vi har fått på plass er en stor forbedring. 1,2 milliarder til sammen til noen av landets mest utsatte grupper i strømkrisen, som strekker seg frem til sommeren. Vi har fått forhøyet grensen for hva inngangsporten til å kunne få bostøtte er, sånn at enda flere fra første vil kunne få det, rundt 20 000. Og så vil de få et mye høyere beløp, og det vil være veldig viktig for å sikre deres økonomi. I tillegg så har vi fått på plass 1500 i engangsutbetaling til studenter. Man tror kanskje at studenter er en gruppe som har det greit nå. De har sine foreldre og så videre, men studenter er nå i en vanskelig situasjon, og du får også veldig negative fordelingsmekanismer slående sin der. Det blir forskjell på hvem som kan ta høyere utdanning, avhengig av hva type bakgrunn de har, om de har mye penger på konto eller foreldre som har det. Og det er en type utvikling jeg tror heller ingen her egentlig ønsker, men som vi gikk med åpne øyne inn i, hvis ikke vi hadde tatt noen grep. Med det på plass, så mente vi at vi kunne få en bedre balanse. Det er kjent at vi i SV er kritisk til den strømstøtteordningen. Vi mener det burde vært stilt mye tydeligere krav. Nå var dette en fremforhandlet avtale med NHO, Virke og LO. Og da overrasker det meg jo at enkelte i opposisjonen ønsker mye mer enn det. Og kom med anklager mot regjeringen om at dette vil føre til konkursras. Det betyr jo i realiteten at man kommer med den samme anklagen mot NHO, LO og Virke. Det tror jeg den bør tenke seg gjennom før den fremfører det enda en gang. Og jeg er også overrasket over at de forslagene som kommer fra høyresiden, eller jeg er ikke overrasket egentlig, men det påfallende at det er ingenting som er vitne om sosial samvittighet. Det sosialkonservative Høyre. Man kan jo lure på hvor det ble av. Her står vi i en krise for vanlige folk, der krisen er uendt fordelt.
og så hele deres hovedfokus på et helt annet del av samfunnet, der tilgangen på kapital er en helt annen dimensjon enn for de som sitter nederst ved bordet. Men dette får vi mye tid til å diskutere i tida som kommer. Det kommer til å bli en tøff høst, og det er fordeling, fordeling, fordeling. Dette handler om vi må komme oss som folk gjennom denne krisen. Neste taler er Bjørnar Moxnes. President, Putin har på ulovlig vis annektert deler av Ukraina i strid med folkeretten. Rødt fordømte umiddelbart angrepskrigen mot Ukraina, og vi fordømmer også den russiske anneksjonen. Så vet alle i salen at denne krigen den føres på brutalt vis, med drap på sivile, med plyndring, massegraver og også ødeleggelse i massivt omfang av infrastruktur for å tvinge Ukraina i kne. Rødt har krevd hardere straffetiltak mot det russiske regimet, og tatt i ordet for også å slette Ukrainas statsgjeld til Verdensbanken og til det internasjonale pengefondet, slik at milliardbeløp fra Ukraina ikke må gå til avdrag, renter og strafferenter, når pengene heller kan finansiere humanitær hjelp, gjenreising og også Ukrainas forsvarskamp. Rødt støtter innstillingen fra flertallet om økt bistand til Ukraina gjennom ny regionbevilgning under Utenriksdepartementet. Å sikre Ukraina tilgang til energi gjennom vinteren er avgjørende for hele det ukrainske samfunnet, president. Så foreslår Rødt å overføre bevilgninga i kapittel 1700, ny post 79, til nytt kapittel 119, post 70 under Utenriksdepartementet, som frie midler, slik de ukrainske myndighetene finner det hensiktsmessig og nødvendig å prioritere disse pengene. Så, president, kommer det i dag på plass en begrenset strømstøtteordning for bedriftene. Rødt vil stemme for mindretalsforslag om at regjeringen kommer tilbake med forbedring av denne her, men vi er som kjent at den typen ordninger er utilstrekkelige. Vi har flere ganger fremmet forslag om at det bør innføres en makspris på strøm på 35 øre kilowattimen, med en leveringsplikt for produsentene og en strengere også regulering av krafteksporten. Det vil være den beste løsningen for å sikre rimelige og stabile strømpriser til husholdninger og næringsliv i Norge. Det må følges opp av et toprissystem for forbruk i husholdninger, og også sektorspesifikke krav til energisparing og energieffektivisering for å hindre sløsing. Strømprissjokket det rammer norsk økonomi hardt, og det går særlig utover familier med både vanlig og lav inntekt. Og det er en skam at matfattigdommen brer om seg i Norge. Og problemene for husholdningene de forsterkes når bedriftene velter sine økte strømkostnader over på kundene. Dagens strømpris den er frakoblet produksjonskostnaden for strøm i Norge. Kraftselskapene de håver inn penger, men det er ikke småbedrifters oppgave å finansiere kraftselskapenes gigantoverskudd, og det er ikke omfordelende å ta en så høy pris for strømmen. Fastprisavtalene, som regjeringen lener seg veldig tungt på, er det ingen som tror blir rimelige. De vil gjenspeile forventet pris på fossil energi på kontinentet. Kanskje enkelte regjeringsmedlemmer tror at de blir overkommelige, men ikke engang departementet i budsjettdokumentene kan gå god for dette. Så er det sånn, president, at den strømprisen som nå betales i Norge, den reflekterer energikostnadene på fossil energi i Europa. Vi betaler en pris som om vi importerte strømmen som vi selv produserer. Dette er ikke bærekraftig. Det øker klasseskillene. Det kan slå beina under Norges kraftintensive industri, og det vil også svekke øvrig næringsliv. Derfor trengs en bedre prismekanisme innenlands, samtidig som vi bidrar med vårt overskudd utenlands. Og vårt forslag
er altså å regulere den prisen kraftselskapene kan ta fra sine kunder. Det er ikke å øse ut milliarder i strømstøtte i kompensasjon, men det er å regulere den prisen kraftselskapene kan ta. Det vil få drastisk ned superprofitten i kraftselskapene, ikke gi ett øre mer i pengebruk fra staten, og sikre forutsigbarhet for næringslivet, sikre overkommelige strømpriser for husholdningene, og være et effektivt og nødvendig grep for å unngå at folk skal slite med valget mellom mat og varme i vinter, for det, president, er uverdig for nasjonen Norge. Representanten tar opp egne forslag. Absolutt. Dermed er forslagene tatt opp. Neste taler er Alfred Jens Bjørlo. Bjørlo, vær så god. President, Venstre er, ved første valg sier at Venstre er tilfreds med at vi får denne samlet saken om hvordan vi hanterer krigen i Ukraina og ringvirkningene av den opp i Stortinget i dag med breie flertall om de aller fleste av forslagene som i dag skal handsames. Først av alt, og mest av alt, handler dette om å hjelpe Ukraina og stille opp for Ukraina i en tid der det er krig på vårt kontinent. Det har vært viktig for oss i Norge fra dag 1, og det kommer til å være viktig i lang tid fremover. Ja, det vil bli viktigere, fordi det, vi vet også det kan bli usikkerhet i andre land rundt oss om i hva grad vi er villige til å stå last og brast med Ukraina. Tenk bare på det forestående mellomvalget, eller valget i USA. I en tid med usikkerhet i andre land er det viktigere enn noen gang at Norge står fast på at vi skal stille opp for Ukraina. Og vi må være innstilt på å gjøre mer i tida fremover. Venstre har fremlegg her i dag om å gi enda en ekstra milliard i våpenstøtte til Ukraina. Det ser ikke ut til å få flertall, men det tema vil vi komme tilbake til, og vi er nødt til å komme tilbake til det som et samlet politisk miljø i tida fremover. Så skal vi også stille opp på heimebane i Norge i den strømpriskrisa vi har i Norge nå. Heldigvis ikke en strømkrise, men en strømpriskrise. Venstre er glad for å støtte de tiltakene som nå ligger inne for å øke og forlenge støtte til private husholdninger, for å stille opp ekstra for de som trenger det aller mest med forsterket bostøtte, og ikke minst å få på plass ordning for studentene våre, som er en gruppe vi som over tid har hatt krevende år fra en pandemi rett inn i en krise som nå driver opp kostnadene for det å være student med svak økonomi. Vi er glad for at den, det også nå er en gruppe vi kommer og gir en hjelpende hand. Så er det for Venstre viktig at vi også stiller opp for næringslivet i denne tida. Helt siden januar har Venstre kommet med konkrete framlegg om hvordan vi kan hjelpe de mange, ikke minst småbedriftene rundt i landet i områder med høy energipris, som sliter, og som sliter med å holde det gående fra dag til dag. Og kommer til å slite enda mer i tida fremover. Ikke minst, når vi nå vet vi har en regjering som neste år sender enda større rekning til næringslivet i form av økt skattetrykk, og nå skal inn i forhandlinger med et SV, som har et syn på næringsliv, som jeg vil karakterisere som ganske livsfjernt, når jeg hører Torgeir Knag Fylkesnes sitt innlegg her i dag, der han snakket om at ja, det er kris for vanlige folk, men disse i næringslivet, de sitter der og greier seg fint og kritiserer Venstre og andre partier for å stille opp for dem. President, det er ikke slik det er. Det aller fleste som driver og jobber i norske bedrifter landet rundt er faktisk helt vanlige folk. Glassblåsene i Bergen, slakterne på Sørlandet, nærbutikkeigeren på Jæren, det er ikke den type folk som SV snakker om på talerstolen når de raljerer over norske bedrifter og dette næringslivet som har det så godt. Derfor har Venstre foreslått, i lag med Høyre,
at vi skal få på plass en utvidet energitilskottsordning for å treffe flere bedrifter i den nasjonale ordningen med 800 millioner kroner utover regjeringen sitt forslag. Det vil gjøre det mulig å hjelpe flere bedrifter nasjonalt. Vi er også opptatt av at dersom det ikke kommer på plass konkurransedyktige fastprisavtaler fra nyttår, så må vi allerede nå signalisere at vi er klare for å forlenge strømstøtteordningene for næringslivet også etter nyttår. Og så foreslår Venstre et framlegg som vi per nå er alene om å foreslå, og det er å få på plass en kommunal strømstøtteordning for å gi nødvendig fleksibilitet for på lokalt nivå å hjelpe de små som vi ikke treffer med de nasjonale støtteordningene. Det var en suksess under pandemien. Storting og nasjonalt politikere kan ikke se alle og treffe alle, men det, den jobben er mulig å gjøre på lokalt nivå. Derfor foreslår vi å gå inn kraftig og gi kommunene mulighet til å treffe de små bedriftene, de små næringsdrivende som trenger dette lokalt. Og det framlegget og øvrige framlegg som Venstre har lagt fram, vil jeg med dette fremme fra talerstolen. Neste taler er Lan Marie Noenberg. President, strømkrisen kommer ikke til å gi seg med det første. 400 000 husholdninger sliter nå med å få endene til å møtes. Når situasjonen er så vedvarende alvorlig, er ikke de nye 1,2 milliardene som SV og regjeringen er blitt enige om å øke med nok. De fleste av oss er enige om at vannkraften er vår felleseie. Det er derfor vi har grunnrenteskatt. Nå har staten tjent seg søkkrike på høye strømpriser, men regjeringen får 8,5 milliarder mer fra grunnrenten på vannkraft enn de delte ut igjen i statsbudsjettet i strømstøtte. Det er bare rett og rimelig at alle disse ekstra inntektene går tilbake igjen til folket. Derfor foreslår MDG i dag å gi alle de ekstra 8,5 milliardene i strømstøtte som en tidlig og mye trengt julegave. Med MDGs forslag ville hver person få en flat utdeling på 1900 kroner. Hver husholdning på fire personer i de områdene med høye strømpriser ville fått 7600 kroner mer å rutte med fram til jul. Lignende ordninger til MDGs strømbonus har vært foreslått av klimaforskere tidligere og prøves nå ut i land som for eksempel Østerrike. Velferdsstaten for vår tid, som skal løse ulikhet og klimakrise samtidig, trenger flere slike løsninger som gjør at det lønner seg å velge miljøvennlig, og at de med minst får mest igjen fra høye priser eller avgifter. President, som representanten fra SV sa, det som gjelder fremover er fordeling. Regjeringens strømstøtte gir fremdeles mest til de rikeste som bruker og sløser mest strøm, i stedet for de med lavere inntekter som trenger det aller mest. I tillegg svekker den insentivene til strømsparing. Vi trenger en strømstøtteordning som omfordeler og oppmuntrer til strømsparing. Derfor anbefaler også flere norske økonomer og Energi Norge MDGs modell. Men flertallet her i salen vil ikke lytte til ekspertene. Jeg håper at dere ombestemmer dere etter hvert. President, MDG er også opptatt av fordeling på tvers av landegrensene. Norge tjener også store penger på de høye prisene på gassen som vi selger til et Europa i krise. Vi har en lang tradisjon for å hjelpe andre land og verdens mest sårbare. Det er noe grunnleggende unorsk ved å berike seg selv på bekostning av andre. Men nå får regjeringen Norge til å framstå som en pengegrisk krigsprofitør i møte med en verden i krise. I fjor sa statsministeren at hans regjering skulle endre verden. Var det dette han mente? At hans regjering skulle gjøre verden mer urettferdig? MDG foreslår derfor i dag å ta de 900 milliardene fra høye olje- og gasspriser ut av oljefondet og sette det inn på et solidaritetsfond. Regjeringen svikter omverdenen når den setter krigsprofitten rett inn på sparekonto i stedet for å dele dem med de som virkelig trenger dem. For ja, president, gasspengene er en krigsprofitt. Det er ikke et skjellsord, men en beskrivelse. Vi tjener enormt mye på fossil energi på grunn av Putins energikrig.
Den samme krigen rammer andre land ekstremt mye hardere enn oss selv. De enorme gassinntektene er ikke Norges alene. De tilhører Ukraina, som trenger minst 3500 milliarder til gjenoppbygging. De tilhører også Europa, som har betalt de skyhøye prisene på gass. Og de tilhører de fattige landene som lider under de høye matvare- og energiprisene som følge av krigen i Europa, og ikke minst klimaendringene som norsk olje og gass har bidratt til. President, er nå regjeringen må bestemme hva slags verden de vil ha. Over 100 millioner mennesker er på flukt. Over 800 millioner mennesker sulter. De tre første månedene etter Putins invasjon av Ukraina havnet 71 millioner mennesker, nye mennesker, i fattigdom. De vil få det verre om ikke regjeringen velger å dele de ekstraordinære inntektene. Hvem skal bidra om ikke oss? Jeg er redd for at regjeringen vil sette en farlig presedens for resten av verden, hvor rike land er seg selv nok. Med dette tar jeg opp MDGs forslag. Da er forslagene tatt opp. Neste taler er Kjell Ingolf Ropstad. Ropstad. Gode president, jeg vil takke for gode innlegg og godt arbeid i komiteen. Og det er jo et dystert bakteppe for denne debatten også. Det har vært gjentatte diskusjoner på ulike proposisjoner knyttet til krigen i Ukraina, som blir mer og mer brutal og forferdelig bilde. Og president, vi har en fast tradisjon i min familie at vi har aftenbønn med ungene på kvelden. Og jentungen på 6 år, det å forklare henne krigen i Ukraina, det er utrolig vanskelig. Og forstå kompleksiteten i det. Men vi takker ofte for at vi har en god og varm seng, og så sitter der som pappa og tenker på de foreldrene, eller først og fremst kanskje ungene som ikke har den varme senga, men også fedre som sitter der nede, som skal ut i krig, ikke vet hvem ungene sine er kanskje, hvordan det stender til med dem, eller ikke kan tilby den tryggheten. Og derfor, president, så er jeg glad for at regjeringen og Stortinget slutter seg til det forslaget på 4 milliarder i dag, både til energiforsyning, til humanitær hjelp. Vi har et enormt ansvar å stille opp i den krisen vi stender i, president. Det samme med våpenstøtte, der vi har tatt modige valg og gått foran og endret politikk, mange partier nå på måten vi støtter opp Ukraina på. Det har vært helt nødvendig, og forhåpentligvis så kan en klare å vinne fram og få slutt på de forferdelige situasjonene i Ukraina. Men president, uansett så har jo dette endret verdensbildet for veldig lang tid, og det har skapt store utfordringer også for resten av Europa. Og det er jo derfor vi også sitter her og diskuterer strømstøtteordning, enten det er for bedriftene, det er for frivillige organisasjoner eller det er for husholdningene. Og president, med det bakteppet så er det interessant, nå er vi jo midt i budsjettprosessen her, og anslagene fra departementet er jo at den for 2022 og 2023 vil ha en 80-90 milliarder i ekstra inntekter knyttet til de høye strømprisene. Så i tillegg kommer jo gassprisene, president, men det høres jo litt utenom. Og vel halvparten av det betales tilbake inn i strømstøtte. Og det er viktig å sette det inn i noen sånne sammenhenger, fordi det betyr jo at bedrifter, husholdninger, frivillige organisasjoner betaler inn ganske mye mer i avgifter eller skatte enn det i en normal situasjon vil gjøre. Så kan man alltid diskutere hvor mye det skal være riktig, men faktum er i hvert fall at vel halvparten betales ut i strømstøtte. Og president, jeg vil vel si det at det viktigste tiltaket de siste dagene for enten bedriftshusholdning eller frivillige organisasjoner, det er ikke enigheten mellom regjeringen og SV, det er at det regner godt de siste vekene. Det skal vi være takknemlige for, det er fylt opp magasinene, og priserne for oktober ser bedre ut, og sånn sett prognosene er jo gjennom vinteren. Men likevel, hvis en til utgangspunkt i augustprisene som var i NO2 på 5,5 kroner for en bedrift på Sørlandet eller i Rogaland med en snittpris på 5,5 kroner, så vil med full utnyttelse av denne ordningen her, vil en da likevel betale 4 kroner per kilowattime. Det er mye for en bedrift, og det er stor uforutsigbarhet knyttet til det. Derfor så fremmer KrF forslag om å få flere bedrifter inn, senke kravet fra 3% til 2,5% på strømintensiteten. Vi øker jo støtte de ulike trinnene til 40% og 60%. Men kanskje viktigst er jo, president, når de forslagene kommer til falle, er jo at regjeringen sikrer en ordning fra nyttår. Næringsministeren har vært veldig ofte pekt på at forutsigbarhet er noe av det viktigste for bedriftene. Og nå er veldig mye uforutsigbart, så den kan ikke gi de alt. Men det å lykkes med fastprisreglene,
og at det faktisk blir tilbudt fastpris, det er jeg enig med regjeringen, det er noe av det aller, aller viktigste. Det vil gi mye mer støtte for bedriftene, men der er det jo ingenting som ligger klart, og derfor så er i hvert fall fra opposisjonens side viktig at regjeringen ser, hvis det ikke er klart fra første til første, så må en også ha en støtteordning for bedriftene inn i det nye året. Men president, jeg vil også ta opp frivillige organisasjoner og ideelle organisasjoner, for det bekymrer meg sterkt. Jeg har vært i kontakt med så mange, enten det idrettslag, det idrettshaller, det fritidsklubber, det kirker, det så mange i frivillige sektorer, men det samme jo ideell. Barnevernsinstitusjoner, rusinstitusjoner, friskole, folkehøyskole, altså you name it, av organisasjoner som driver uten profitt, som ikke har mulighet til å øke sine inntekter, men som enten må, ja, de kan øke kontingenter, eller så er det vaffelsalget, president, eller lignende ordninger for å få inn mer inntekter. Og da er det meningsløst at den enten skal stenge kirker, eller at idrettslag må skru opp priserne, eller hallene blir stengt, samtidig som staten får så høye inntekter. Jeg mener frivillige og ideelle organisasjoner skiller seg klart ut fra veldig mange andre, og jeg skulle ønske, president, at regjeringen så viktigheten av åpne kirker, ikke bare til jul, selv om det er koselig, men også resten av året. Så, president, der har vi fremmet ulike forslag, og jeg tar i hvert fall opp de forslagene som KrF i denne sak. Dermed er forslagene tatt opp. Neste taler er stats- og Trygve Slagsvold Vedum. Gode president. Det som er noe av det fine med å sitte og høre på denne debatten som statsråd er hvor lite polarisert den er. Og hvor samlet Stortinget i realiteten egentlig er om de store hovedgrepene som da regjeringen har foreslått og som Stortinget slutter opp om. Og det er ingen selvfølge i det hele tatt med alle det presset vi har rundt oss, at det kan være et så samlet storting og så lavmeldt debatt. Og det gir folk en trygghet at vi klarer, når det er vanskelig, å slutte opp om hovedlinje. Og det, når man leser den innstillingen her, så ser man at det er, at man er egentlig helt enig om hovedlinje, men så ønsker man å ha noen markeringer. Sånn er det. Og så var jeg selv og møtte formannen i EUs formann for finansministerne forrige uke i Praha. Og noe av det interessante der var at han begynte å fortelle om prisvekst og utvikling i Tsjekkia. Og der var prisveksten 18%, og matprisen hadde økt 20%, og det var en reallønnsnedgang på 12% hittil i år. Og renta hadde gått opp til 7,5%. Så det er utrolig røffe tider rundt oss, og det kommer til å være røffe tider rundt oss, som også rammer deg og meg og folk i Norge det året som kommer. Og noe av styrken da i det norske demokratiet, er at vi klarer, selv i røffe tider, å ha en så lite polarisert debatt. Og når vi hadde gått fra land til land i Europa, så ser vi en enorm polarisering. Jeg skal ikke nevne de ulike landene, for da kan det oppleves som en fornærmelse, men jeg tror representantene selv bare tenker seg litt om og ser den innenrikspolitiske situasjonen i mange land, så er den utrolig krevende. I Norge har vi en mye større grad av ro. Og det er bra for de folk vi har satt til å tjene. Det gir trygghet for folk, og det gir også større mulighet for nasjonal kontroll på de beslutningene vi må ta. Og i dag så gjør vi jo flere viktige beslutninger som fellesskap. Den ene er jo strømstøtteordningen til husholdninger og borettslag. Det er 17,9 milliarder kroner. Så det er jo en enorm beslutning i en vanlig sammenheng. Så ville det vært beslutningen for Stortinget et år. Vi så den ekstra den satsingen. Vi gjør det grepet som næringsminister Jan Christian Vestre har stått i spissen for når det gjelder strømstøtte til bedriftene, som en overgangsordning inn mot fastprismarkedet. Og tankegangen til regjeringen er jo at det vil være også bra for, over tid at flere går inn i fastpris for å skape mer stabilitet. Men det er opp til hver enkelt markedsaktør selv å gjøre sin vurdering. Men i Norge har vi jo hatt en veldig liten andel fastpris uten overfor den store, tunge, kraftkrevende industrien, og vi gjør det, og regjeringen har nå foreslått våre skatteendringer overfor Stortinget, som Stortinget skal behandle i vår. Og så er det noe av det fine når vi har den type dialog som vi gjør, altså de endringene som Stortinget justeres på her, for eksempel at man sikrer nærbutikkene, som er en liten bevilgning her, men som er veldig viktig for lokalsamfunnet som det skjer, at som representant Pollestad blant annet var inne på, det man gjør det på matsentralene, det synes jeg er en klok grep for at man gjør på Stortinget, at man også forsterker den sosiale profilen. Og så ligger det i bunnen her, som vi
ikke må glemme, altså det er jo et stort beløp til å støtte både på bistandsmessig og militær støtte til Ukraina, 7 milliarder kroner. Og nå har vi blitt vant til det, og det merker vi også kanskje i ordskiftet her, at i starten av året så hadde Norge aldri sendt militære utstyr etter 2. verdenskrig. Det hadde vært den norske linjen, nå har vi gjort det dette året, og man omtaler også i denne proposisjonen som er lagt frem fra regjeringen, at verdier på det militære utstyret man har sendt er på rundt 2 milliarder kroner. Det er omfattende, det er tungt utstyr og et veldig stort alvor som har preget de beslutningene i regjeringen. Først begynte vi med verneutstyr og mer sånn overlevelsesutstyr for å være ute, nå til veldig tungt militært utstyr. Regjeringen, Senterpartiet og AP har ment at det var riktig for å gi Ukraina muligheten til å beskytte seg selv. Og jeg er også glad for at etter hvert nesten er et samlet storting som også mener at det er riktig. Så har jeg valgt det siste året etter krigen startet Ukraina å alltid ha på et norsk flagg og et NATO-flagg. For er det noe som dette året her har vist, er jo den lange sikkerhetspolitiske tradisjonen Norge har, med at vi ønsker å ha et godt nasjonalt forsvar, men at vi er helt avhengig av allianse, har tjent Norge veldig godt, og det tjener Norge veldig godt i den situasjonen vi er i nå, og det tjener også en europeisk stabilitet veldig godt, at vi har en sterk NATO-allianse som bredden av Stortinget slutter opp om. Da setter vi i gang med replikkordskiftet. Første replikk er fra representanten Mahmoud Farah. Farahmand, vær så god. President, Høyre har siden desember etterspurt strømstøtteordninger for næringsliv, og flere anledninger har foreslått dette. Det er dermed godt at regjeringen kom på banen med en strømstøtteordning for næringslivet. Det er nok, vi er nok litt uenige i innretningen der. Fra januar 23 så peker regjeringen på en fastprisavtale for bedriftene i Norge. Næringslivet selv mener at det er lite sannsynlig at det vil foreligge en gunstig fastprisløsning fra januar. Representanten Knudsen var inne på at dette blir en langvarig krig og energikrise. Derfor så lurer jeg på om regjeringen før siste møte, før vi går til juleferie, kommer tilbake med en beskrivelse av veien videre, dersom det ikke foreligger gunstige fastprisavtaler som sikrer forutsigbar for norsk næringsliv. Statsråd Vedum. Ja, god president. Det er jo, det tjener veldig lite, men jeg sier det for det. For det er viktig å huske å ta hele strømhistorien, for at Høyre velger å ta ut en liten del. Altså når vi foreslår reduserte avgifter på strøm i fjor høst, så var Tina Bru veldig hard mot oss og sa at det var sløsing å smøre pengene ut på den måten. Og klart det er, ok, jeg har sett hvordan det totale strømforbruket i år, men anslagsvis var det opp under 1 milliard kroner i skattekutt eller avgiftslette for norsk næringsliv. Det stemte Høyre aktivt imot og kritiserte oss veldig for, men jeg er glad for at vi fikk flertall for det. Men selvfølgelig lite bidrag, men i hvert fall i riktig retning. Så er det med fastpris. Der ligger jo nå lovforslagsendringer til Stortinget. Vi har sterkt tro på det. Det er jo da egentlig et markedsbasert system, men vi endrer loven, som gjør at det er mulig. Og på den måten som vi nå legger opp til, så tror vi at det vil være gunstig både for kraftprodusenter og konsumenter å inngå ganske betydelig volum med fastprisavtaler. Farahmand? President, det er hyggelig med en historiefortelling, men de skatteendringene statsråden beskriver hadde ikke løst en strømpris på 4 kroner, altså. Men det som er viktig for mange av oss som sitter i denne sal, og oss i Høyre, er denne forutsigbarheten, president. Det er det jeg etterspør. Jeg setter pris på at statsråden deler sine tanker om hvordan fremtiden vil se ut, men næringslivet trenger altså forutsigbarhet. NHOs tall fra de siste målingene deres viser at det er svært negative trender, og det er derfor jeg stiller det spørsmålet, jeg, president. Ja. Statsråd Vedum? God president, det er jo... altså, når Høyre har kommet med sine næringslivsforslag i år, så har det også vært ganske, ganske små beløp ofte, for å på en måte vise en form for handlekraft. Og så vet jo Høyre at det ikke fikk flertall, men så, når vi var i fjor høst, så gjorde vi endringer som fikk flertall og reduserte avgiftsnivået, men det er helt riktig at vi mener at det er for lite. Og så har vi vært opptatt av at det er ikke noen varig løsning for norske bedrifter å være ulike tilskuddsmottakere. Det mener vi er feil. Derfor så ønsker vi å gjøre skattemessige endringer som gjør at man skal kunne få billigere og bedre fastprisavtaler. Og det gjør vi nå. Og det er ikke å dele tanker, det er å beskrive faktum.
lovforslag som ligger til behandling, som jeg regner med Høyre kommer til å støtte. Høyre valgte ikke å gjøre det når de satte makt. Vi gjør det nå, når vi sitter ved makt. Og så vil vi jo da, med de endringene, legge til rette for et markedsbasert system, men man tar man bort fra dag til dagbørs, men med på langsiktighet, og det mener regjeringen, Senterpartiet og AP er bra. Neste replikk er fra Hans-Andreas Limi. Limi, vær så god. President, i dag så presenterte Statistisk sentralbyrå konkurstallene for tredje kvartal, altså juli til oktober. Og tallene viser en økning i antall konkurser på 26,5%. Og vi ser i realiteten en trend hvor det stadig blir flere konkurser i Norge måned etter måned. Og størst økning er det i distriktene. Og da er mitt spørsmål til finansministeren om han er enig i næringsministerens vurdering at denne utviklingen er helt grei, og at det ikke gir noen grunn til bekymring. Statsråd Vedum. God president, jeg vet at Hans-Andreas Limi er en solid representant. Prøver å vanligvis å lese hele artiklene. Og så jeg regner egentlig med at Hans-Andreas Limi har lest hele artiklene fra SSB også i dag. Men så passer det seg kanskje ikke helt å ta med hele artiklene når han stiller spørsmål. For hvis Hans-Andreas Limi ikke har lest hele artiklene, så anbefaler å lese hele. For det som også står i samme artiklene er jo at konkurstallene er lavere nå enn det var før pandemien. Og hvis du leser hva SSB-forskeren sier, så har det vært et mye lavere nivå på grunn av de ulike støtteordningene som både Limi og jeg var ansvaret for at kom, som vi mente var riktig den situasjonen, men at konkurstallene er lavere, og det er viktig at vi... Det er ikke noe mål å spre mer uro i en situasjon der det trengs trygghet. Og der må vi selvfølgelig ta på alvor alle de signalene som kommer, men det er viktig at man da leser helheten, og helheten i den rapporten er at konkurstallene er lavere nå enn før koronapandemien. Limi? Takk, president. Jeg har lest hele artiklen, og som jeg sa innledningsvis, så ser vi nå en trend hvor antall konkurser øker måned for måned. Og det er en veldig bekymringsfull utvikling. Og så var det et veldig lavt tall på konkurser under pandemien, naturlig nok, fordi støtteordningene som Stortinget vedtok var veldig gode og reddet mange bedrifter. Men den utviklingen vi ser nå, den er svært negativ. Og da gjentar jeg mitt spørsmål om finansministeren er enig med næringsministeren at dette er greit, og at det ikke er noen grunn til bekymring, selv om man da altså ser at antall konkurser er kraftig økende. Statsråd Vedum. God president, hvis man diskuterte her med Høyre og FRP som hadde ansvaret i forrige periode, så ville svaret være at jo, man forventet at antall konkurser var mye lavere under koronapandemien. Man hadde jo også faktisk, nå har jeg sjekket de tallene ettertid, men det ble sagt at man også hadde en underdødelighet, for at folk var mer hjemme, altså på individnivå, så regner man at det kunne bli litt høyere etter. Og så har konkurstallene vært litt lavere etter pandemien enn det man faktisk trodde. Så det er jo den nøkterne beskrivelsen, men så passer ikke det helt inn i beskrivelsen til FRP ønsker å lage, at man nå, at situasjonen er mye mer krevende eller mye vanskeligere, for det er det ikke, men det er veldig krevende for mange bedrifter. Og det aller viktigste vi gjør der er å få kontroll på prisveksten, spesielt for mange små entreprenører, små virksomheter, så er høy prisvekst er gift. Derfor så må vi føre en ansvarlig økonomisk politikk, få kontroll på prisvekten, skape stabilitet og sørge for at det er trygt å drive næringsvirksomhet rundt omkring i Norge i året som kommer. Neste replikant er Sofie Marhaug. Marhaug, vær så god. President, jeg skal også stille et spørsmål om fastpriser, fordi fastprisregimet er jo på mange måter den langsiktige løsningen til regjeringen. Og der synes jeg, president, dessverre det er en viss avstand mellom det næringsministeren ofte uttaler i media, som egentlig gir håp og optimisme at her skal vi få til et godt regime, og det svaret som jeg har fått tidligere fra finansministeren, der han avviser å bruke det offentlige eierskapet til å sette priser, og
og avviser andre strengere regulatoriske virkemidler for å fastsette prisen. Samtidig så kommer kraftbransjen med egentlig trusler om at de ikke er interessert i å sette ned prisen. Løftet fra regjeringen tidligere har vært 70 øre i fastprisavtaler. Hvordan i alle dager skal man klare å innfri det løftet, president, uten å bruke det offentlige eierskapet? Statsråd Vedum. Ja, god president, at jeg tar på alvor det representanten sier hvis jeg fremstår mindre optimistisk i diskusjonen om fastpris enn Vestre, så skal jeg gjøre noe med det nå. For at Vestre og jeg, vi har veldig likt syn på synet på fastpris. Men det har vært en veldig grunnig prosess, for det er jo en systemomlegging som vi ønsker skal stå seg over tid. Og derfor gjør det at det tar litt tid da, så vi måtte ha det på høring. For at så vi sendte ut før sommeren, og det har hatt de høringsbildene og de høringsrundene som har vært nå med kraftbransjen. Vi har gjort justeringer, og Stortinget har nå forslaget til lovmessige endringer her, så det skal vedta det lovmessige. Så derfor er den prosessen, men en del av de andre tiltakene er mer sånn kortsiktige, at vi gjør ekstra tilskudd til det, eller ekstra tilskudd til en annen ting som er viktig. Men dette er en langsiktig endring, og jeg har god tro på at dette kommer til å, punkt 1, hjelpe mange bedrifter neste år, men punkt 2, også skape mer stabilitet i vårt kraftsystem, for at flere går ut av spot dag til dagbørs og til langsiktige avtaler. Neste replikant er Ola Elvestuen. Elvestuen, vær så god. Ja, president, at statsråden er veldig fornøyd med seg selv det, og sin egen innsats, det hjelper jo dessverre ikke bedriftene der ute. Og det er grunn til å være bekymret over om vi kan få konkurransedyktige fastprisavtaler fra begynnelsen av neste år. Og det er også mange bedrifter som mener at den støtteordningen som vi nå få på plass, eller som regjeringen har vært fremme med tidlig, at det blir for lite for sent. Og så sier jo statsråden er opptatt av å se på hva forrige flertallet har gjort, eller ikke gjort. Og da vil jeg trekke opp en ting som det forrige flertallet gjorde. Når koronaen kom da høsten 2020, så endret situasjonen seg. Vi så at veldig mange små bedrifter, ulike små bedrifter, fikk store problemer. Og da etter initiativ fra Venstre, så fikk vi på plass en støtteordning via kommunene. Det kom til og med så sent som i nysalderingen inn. Og den fungerte. Vi traff veldig mange bedrifter med den. Er statsråden forberedt på, og vil han kunne ta initiativ til en lignende ordning, dersom det blir nødvendig, og det er mange bedrifter som nå får problemer? Statsråd Vedum. God president, jeg bare beskriver de ulike tiltakene. Jeg har ikke gitt noen karakterbok på noen, men jeg er opptatt av at vi skal gjennomføre tiltak. Og så er det en enorm forskjell nå enn når Hans-Andreas Limi og jeg og noen andre brukte dag og natt på de her ulike koronapakkene. For da stoppet økonomien opp. Det var ikke ingen bekymring for høy prisvekst på den tiden. Det var det motsatte som var bekymringen. Altså kollaps for eksempel i norske energimarkedet, olje- og gassprisene. Så det var helt motsatt problem av i dag. Derfor så var jo svaret på mange av de utfordringene vi sto på da, var å bevilge mer. Men hvis vi velger samme metode i dag som ved forrige krise, så forsterker vi problemene. Spesielt for mange små bedrifter så er den høye prisveksten et kjempeproblem. For det gjør at det ikke er, nesten ikke er mulig å planlegge. Derfor så må vi holde igjen på pengebruken. Og det er kanskje mer krevende for en stortingspolitiker, det er kanskje mer krevende for en regjering, men det er desto viktigere at vi gjør det. For det er det som vil hjelpe bedrifter og folk rundt omkring i Norge. Neste replikant er Lan Marie Berg. Berg, vær så god. President, regjeringens strømstøtte er ikke omfordelende, og den belønner de som bruker mest strøm. Regjeringen har enda ikke lyttet til ekspertene og Energi Norge som anbefaler MDGs modell for, som det mest rettferdige og den som oppmuntrer til best strømsparing. Strømkrisen kommer ikke til å forsvinne med det første. Nordmenn må forvente høyere strømpriser også i fremtiden, og vi trenger en forutsigbar strømstøtteordning som vil fungere over tid. Derfor lurer jeg på om regjeringen vil vurdere en strømbonus som deler ut alle de ekstraordinære inntektene tilbake til folket, og som kan innføres som en permanent ordning i perioder hvor strømprisen går over et visst nivå. Og hvis ikke, så lurer jeg på hvorfor dere ikke vil vurdere det. Statsråd Vedum. Gode president, folk lever ulike liv,
og i ulike hus og har ulikt forbruk. Noen lever i en leilighet, synes det er kjempebra. Andre lever i et rekkehus, synes det er kjempebra. Andre bor i et gammelt hus som trekker og synes det er litt kaldt. Og derfor er det også ulike strømforbruk. Så det er derfor vi har sagt det taket på 5000 kWh. Det er vi også med dialog med NVE, som er fagmyndigheten. Og når vi så de tallene, så ble jeg også overrasket over hvor mange som brukte opp på 5000 kWh som vi har presentert. Den januar, februar, mars, det kaldeste måned. Så vi mener det er riktig at også de som bor i et kaldt, trekkfullt hus, som kanskje ikke er så frisk og raske at de kan fyre med ved eller gjøre andre tiltak, skal føle en trygghet rundt sin private økonomi, og at den sikringsordningen derfor bør ha et så høyt tak. Men jeg ser motforestillingene, men vi mener likevel at det er en rett løsning. Neste og siste replikant i dette replikkordskiftet, Kjell Ingolf Ropstad. Ropstad, vær så god. God president. Jeg har tidligere gitt regjeringen honnør for arbeid med fastprisavtaler. Jeg tror det er en god løsning, og ikke minst for bedriftene så er det helt avgjørende, fordi en bør komme seg vekk fra ulike støtteordninger som ikke er best egnet for den type støtte. Samtidig som jeg vil si det, president, at jeg etter hørt innlegget og replikkvekslinger her, så skulle jeg prøve å oppsummere og gi en tilbakemelding til bedriftene hjemme hvis de spør hva jeg tror for noe, så ville vel overskriften vært noe sånn alt i det blå eller noe sånt, eller i det grønne, fordi ja, vi skal vedta disse endringene, men jeg har ikke sett ett kraft eller en strømprodusent eller som prøver å hete for noe selskap som selger strøm, som har tilbudt fastprisavtaler til bedrifter. Og det er jo fordi at det er usikkerhet knyttet til det. Likevel så er ordningen som blir vedtatt i dag, den varer bare ut desember. Så det er liten hjelp for de bedriftene som må planlegge, enten det er investering eller videre drift, oppsigelser og så videre. Så hva er beskjeden til Vedum? Kommer det fastprisavtaler fra 1. januar? Hvis ikke, vil støtteordningen fortsette? Statsråd Vedum. God president. Beskjeden er det samme som jeg sa i sted. Regjeringen har kommet med sitt lovendring. Nå ligger lovendringen til behandling her i Stortinget. Etter at jeg har hørt alle de ulike spørsmålene, så er det ingen tvil om at regjeringen har stor støtte for lovendringen, også fra representanten Ropstad. Det virker alle partier er veldig for de lovendringene. Så vidt jeg kan høre i hvert fall. Da kommer det på plass, og da kommer det også til å komme på plass et fastprismarked. Så vil det selvfølgelig være litt brytninger i et marked, og også litt interessekamp. Og akkurat nå er man litt i den interessekampen, for det skjer flere viktige skatteendringer på kraftmarkedet akkurat i disse dager. Sånn er det. Men nå bruker først regjeringen sin initiativrett overfor Stortinget å komme med sine lovendringer. Stortinget kommer til å vedta det, og kraftselskapene kommer til å skjønne at her er det både klokt for dem og klokt for samfunnet å tilby et godt fastprismarked. Og det har vi også gjort i samspill med kraftbransjen. Replikkordskiftet er dermed om, og vi går tilbake til den ordinære tallisten. Neste er Marit Knutsdatter Strand fra Senterpartiet, deretter Roy Steffensen, og de talere som her tar for ordet har en taltid på inntil 3 minutter. Strand, vær så god. Ærede president, det er dyrtid og uro. Det er tøffe tider som krever tøffe tiltak, og ikke minst tøffe politikere. Det er godt vi har en Senterparti-Arbeiderparti-regjering med nettopp det. Politikk som Senterpartiet har stått for i lang tid, blant annet lærdom i historien, er mer relevant enn noen gang. Parallelt med aktive og presise grep med styrking av forsvar, politi og sikkerhet, har viktig utvalgsarbeid kommet i gang. Jeg vil trekke fram både Totalberedskapskommisjon, Forsvarskommisjon og Energikommisjon. Både forsyning som en del av totalforsvaret og energien som nå er del av russisk krigføring, må vi ha bevissthet rundt. Vår trygghet og frihet kan vi ikke ta for gitt. Ikke nødvendigvis fordi det kommer tanks eller soldater inn i landet vårt, men fordi eksterne trusler ønsker å skape uro. Jeg støtter opp om det finansministeren sa, at vi må stå samlet i Stortinget. Da er det godt Senterpartiet, Arbeiderpartiet og SV har funnet sammen om en strømstøtte som kan bidra til ro. Etter pandemi og unntakstilstand må vi igjen takle en krise og uforutsigbarhet som følge av krigen i Ukraina. En ekstra dimensjon er klimaforandringene og mer ekstremvær. Hvor regulerbar energiforsyningen vår er, og hvor god kapasitet og tilførsel vi har, betyr mye. Det virker uansvarlig med en kamp om makspris uendelig med strømstøtte, dersom det ikke er strøm nok til å levere på en enda
økende etterspørsel. Likefullt er det på sin plass med en avgrenset strømstøtte, blant annet til studenter og nærbutikker. Studentene rammes av dyrtida og uroen på en tøff og omfattende måte. Dette er hodene og hendene som skal stå i arbeidslivet og ta Norge videre framover om kort tid. Disse menneskene må få rammer som gjør det mulig å fullføre studiene på normert tid og jobbe dedikert med studiene sine. Da er det godt strømmen blir en mindre bekymring. Vi skal også ha levende bygder i hele landet og trenger derfor nærbutikkene. Vi på Stortinget mottok et opprop fra over 70 lokalbutikker som slo alarm. Nå har vi fått plass en håndsrekning til nærbutikkene for å kompensere for høye strømpriser gjennom merkeordninga, og skal kompensere nå i september til desember 2022. På nyåret må vi få plass fastprisavtaler. I tillegg beholder husholdningene strømstøtta for å opprettholde kjøpekraft. Kampanjer som «Lys i alle glas» har fått ny mening når strømmen er dyr og verden så uforutsigbar som nå. Det neste Roy Steffensen fra Fremskrittspartiet, deretter Per Martin Sandtrøen. Steffensen, vær så god. President, når det blir snakket om 3 milliarder i strømstøtte til næringslivet og at det skal hjelpe om lag 20 000 bedrifter, så høres det veldig mye ut. Men til sammenligning så er det altså 28 305 bedrifter bare i Rogaland, i det fylket som sliter med de høyeste strømprisene. Det er om lag 200 000 bedrifter i dette landet som har flere enn en ansatte. Og hvis du skal ta og fordele summen på 3 milliarder kroner på de 20 000 bedriftene som ordningen er anslått å treffe, så er det altså ca. 150 000 kroner per bedrift. FRP er veldig tydelige på at dette er en ordning som har kommet for sent. Det er for lite beløp. Innretningen sørger for at den angår for få, og ordningen varer for lite. President, jeg ser at statsråd Vestre er til stede i salen. Jeg så det tok litt tid før han tegnte seg. Jeg tenkte kanskje det betyr at han er litt lei. Vi kunne i hvert fall på mandag i Dagens Næringsliv se at statsråden var lei av næringslivet som vil ha pakker til ditt og pakker til datt. Og jeg må si at det er ganske provoserende å se fra en som har vært bedriftsleder selv. Så det som et barn på julaften åpnet pakke etter pakke etter pakke etter pakke fra det offentlige. På totalsum på 78 millioner kroner kunne vi lese i Kapital i fjor. Og så være frustrert og oppgitt og lei av at bedrifter kommer og banker på hans kontor, lufter sin frustrasjon over en krisesituasjon som bedriften ikke har skapt selv, men som de har kommet opp i. Det er en strømsituasjon som ikke noen eksperter, ingen i denne salen, ikke Statkraft, det var ingen som kunne forutse den situasjonen som vi står i nå. Det er krise for næringslivet, og de varsler om at de frykter permitteringer, de frykter oppsigelser, og de frykter konkurser. Og så har vi en næringsminister som sier at han er lei av å høre på bedriftsledere som kommer og vil ha en pakke til ditt og en pakke til datt. President, hvis næringsministeren er lei, så er det altså ingen som tvinger han til å være næringsminister. Det er ingen som tvinger næringsministeren til å komme her i salen, til å være på kontoret og bli nedringt av frustrerte bedriftsledere. Hvis næringsministeren er lei, så vil jeg anbefale han å søke avsked i nåde. Da er neste Per Martin Sandtrøen fra Senterpartiet, deretter Helge Orten. Sandtrøen, vær så god. President, regjeringen legger i denne proposisjonen fram forslag om økte bevilgninger på 28,1 milliarder kroner. Av dette så utgjør militær støtte og bistand til Ukraina til sammen 7 milliarder. Det gjør at vi kan støtte Ukraina med både innkjøp av gass, med humanitær bistand, til å opprettholde viktig infrastruktur, og det gir militær støtte. President, dette er en regjering som kjemper for mindre forskjeller i Norge. Mellom fattig og rik, og mellom by og bygd. Og det er en regjering som vil styrke vår nasjonale beredskap, vår nasjonale kontroll. Regjeringen innfører en svært viktig og kraftig forsterket strømstøtteordning for jordbruket ut året.
På verdensbasis så ser vi nå høyere matpriser og ikke minst redusert tilgang på gjødsel. Det å sikre nasjonal kontroll over mattilgangen i Norge er noe av det aller viktigste vi kan gjøre. Det ville vært meningsløst, og det ville svekket både din og min mattrygghet om norske matprodusenter måtte kaste avlingene fordi de ikke hadde råd til kjøling og lagring. President, regjeringen slo allerede fra dag 1 fast at vi skal ta vare på lokalsamfunnene over hele Norge. Og vi vil at folk skal være stolt av lokalsamfunnet sitt. Noe vi også fikk til i forhandlingene med SV på Stortinget var en støtteordning til Merkur-butikkene. Nærbutikkene er et lim i mange av lokalsamfunnene våre, over hele det langstrakte og flotte landet vårt. De lokalsamfunnene som mister nærbutikken, de mister langt mer enn et sted å handle. De mister et samlingspunkt. De mister en viktig del av det som skaper fellesskap og stolthet i bygda. Bevilgningen som regjeringen og SV ble enige om i denne innstillingen vil redde nærbutikker over hele Norge. Det er interessant at Høyre i media har vært ute og lovt ut penger som allerede er brukt i denne ordningen her. President, jeg legger merke til at Høyre i merknadene skriver at regjeringen ikke har foreslått tilstrekkelig tiltak for å redusere offentlige utgifter i statsbudsjettet for 2023. Samtidig som Høyre kritiserer for høy pengebruk, kritiserer de også både grunnrenteskatten og hevder de vil gi mer i strømstøtte til bedriftene. Det skal jammen bli interessant å se hvordan Høyre både skal redusere pengebruken og kutte i grunnrenteskatten. Jeg gleder meg til å lese Høyre sitt alternative statsbudsjett den høsten her. Neste er Helge Orten fra Høyre, deretter Bård Ludvig Thorheim. Orten, vær så god. Takk for det, president. Og så mye god reklame for vårt alternative statsbudsjett, det skal vi lete lenger etter. Og så mange som gleder seg til å lese det, det ser jeg også frem til, for min egen del, når vi bare blir ferdig med det. Det som, jeg har lyst til å bare kommentere litt av det som jeg har sagt. Altså, jeg synes at det er jo, jeg tror vi må ha perspektivet på at veldig mye av det som ligger i den proposisjonen er vi enige om. Ikke minst i den støtten vi gir til Ukraina, i den frihetskampen som det står i. Og det tror jeg kler Stortinget godt, og det er viktig at vi gjør, rett og slett fordi at vi bør stå samlet i den type situasjoner. Så innleder jo den proposisjonen en del andre ting, og vi har etterlyst i lang tid å få på plass en støtteordning også for den mindre bedriften. Og det er nå da endelig kommet i en proposisjon. Vi skulle gjerne sett at vi kunne behandle dette her mye tidligere i år. Såpass tidlig er jo at vi kunne tatt hele den diskusjonen om 2022-budsjettet når vi behandlet det i revidert budsjett i mai og juni. Derfor så er det sånn sett at for meg så er det, og for oss så er det noe viktigere at vi nå, når vi da først fikk den proposisjonen på bordet, lovlig sent, men tross alt fått den på bordet, om strømstøtte til bedriften, så har vi gått inn i den fordi vi ønsker å prøve å gjøre den så målrettet som mulig, og ønsker også å bidra til å forsterke den. Og det har vi gjort gjennom det forslaget vi har foreslått, for så vidt. Ganske moderate forslag, men tross alt en forbedring av ordningen. Hvis da, jeg registrerer at både Pollestad og representantene Pollestad og Knudsen er bekymret for Høyre sin oljepengebruk. Hvis vi går tilbake og ser på det reviderte budsjettet som vi la fram i, og foreslo i mai-juni, så hadde vi en oljepengebruk som var 5 milliarder lavere enn det regjeringspartiet la opp til. Så vårt samlet opplegg for 2022, selv inklusiv de 800 millioner vi foreslår i denne saken, er betydelig lavere enn det regjeringspartiet har lagt til rette for. Hadde representantene Pollestad og Knudsen stemt for vårt forslag, så hadde det vært en lavere oljepengebruk i 2022, president. Så vi skal ha en ansvarlig linje på det der. Det har vi alltid hatt, det kommer vi fortsatt til å ha. Det skal vi oppfylle når vi skal lage vårt alternative budsjett. Men vi legger opp den oljepengebruk som er tilpasset situasjonen. Vi kommer til å legge opp den oljepengebruk som ikke forsterker presset på renten fremover. Og så en liten visitt også til representanten Fylkesnes. Representanten Fylkesnes kritiserer Høyre for en usosial profil i denne her proposisjonen. Det finner jeg veldig merkelig, president. All den tid vi slutter oss til det der grepa og det forslaget som SV har forhandlet inn sammen med regjeringspartiet, økt tilskudd til studenter og en forsterket bostøtteordning.
Så hvis det er usosialt, da skjønner jeg egentlig ikke helt hva Fylkesnes viser til. Representanten Fylkesnes viser til, fordi jeg tenker at vi har lagt oss og er enige i den linjen som er gjort, lagt på de tiltakene som også SV har forhandlet inn i, dette, i denne proposisjonen. Da er neste Bård Ludvig Thorheim fra Høyre, deretter Frode Jakobsen. Thorheim, vær så god. Tusen takk, president. Jeg ser at regjeringen og sine representanter er fryktelig fornøyd med det de selv har gjort på strømstøtte. Og jeg vil bare da fortelle om en liten historie jeg har hørt fra en av regjeringen og sine regjeringspartiene, sine representanter, som var på et folkemøte og skulle illustrere det her, at det er så viktig å spare på strømmen når det er så dyr strøm. Og sa at den billigste strømmen, det er den du ikke bruker. Og da kom det kontant fra salen. Ja, de beste politikere, det er dem vi ikke har. Det tror jeg vi alle kan legge oss på minnet. Det forventes en større og mer ambisiøs politikk. I desember allerede så foreslo Høyre vi trenger en strømstøtteordning for bedriftene. I januar og mai så fulgte vi det opp i revidert nasjonalbudsjett. 19. september vi måtte tvinge regjeringen til å komme hit til Stortinget. Og sa vi trenger at dere legger frem en strømstøtteordning for bedrifter. Det er lite sannsynlig at det ikke ville, at det ville bli lagt frem hvis ikke Høyre hadde stått på og vist ledelse på dette feltet. Og så har vi altså nå en ordning, og det ble altså historien om fjellet som fødte mus. Høyre foreslår nesten 1 milliard kroner mer. Jeg tror man må ta innover seg, hvis man går og snakker med bedriftene og ser på de høye prisene, se på regnskapet og se hva det har å si for arbeidsfolk og de ansatte, så ser man at det her rett og slett er for lite. Høyre har også ledet opposisjonen til noen svært viktige seire som også kom ut av møtet den 19. september, nemlig på solenergi. At vi har fjernet alle barrierene som gjør at nå bedriftene selv kan investere i solenergi uten å ha alle de reguleringene på hvor stort det skal være, på effekt og alt det her, sånn at de kan produsere energi fra bedriften sin, og i tillegg få støtte fra Enova også gjennom at Stortingets opposisjon sa at du trenger Enova og kunne gi bedrifter til energieffektiviseringstiltak som bedrifter og husholdninger gjør. Vi trenger ledelse i den tida som er nå, ikke en regjering som står på sidelinja eller som befinner seg i bakerste tropp. Vi kan gjøre veldig masse for folk og bedrifter, men det er altså regjeringen som må gå i front og lede og gjøre det ansvaret de har. Da er neste Frode Jakobsen fra Arbeiderpartiet, deretter statsråd Jan Christian Vestre. Jakobsen, vær så god. President, hver eneste dag har den ukrainske forening en markering ute på Eidsvolls plass foran Stortinget. De står der med sine gule og blå flagg og minner oss om de grusomheter som skjer i deres hjemland. Ukrainas nabo, som også er vår nabo, har invadert og annektert deler av deres hjemland. Ulovlig og folkerettslig krig pågår. Og krigens brutaliteter går inn på oss. Den skaper en uro og en utrygghet vi ikke kan avfeie. Krigen får konsekvenser for oss alle, både samfunnet, økonomien, bedriftene og alle som bor her. Og det er heldigvis ingen uenighet her i salen, president, om de viktigste bevilgningene i saken vi nå behandler. 4 milliarder i økt bistand til Ukraina, 3 milliarder til forsvaret og til militær støtte til Ukraina. Det er Ukraina som er i krig. Vinteren kan bli tøff i Norge og Europa ellers. Vinteren blir verre i Ukraina. I september var jeg på reiser med Stortinget både i USA og Brussel. De geopolitiske utfordringene er store og bekymringene mange både i Washington og Brussel. Putins ulovlige krig mot Ukraina og energikrigen mot Europa er hovedgrunnen til det. Og jeg klarer ikke fri meg fra å si det, president, når jeg ser og hører om krigens grusomheter og når jeg hører de bekymringer som mange land i Europa har i møte med energikrigens konsekvenser, ja, så kan av og til den norske debatten virke litt liten. Men vi i Norge er jo heldige også i møte med denne krisen. Vi har en god strømstøtteordning. Den gir norske husholdninger trygghet for at vi får hjelp til å betale for strømmen, også i en mørk og kald vinter som vi nå står foran.
og i dag bevilger vi penger til en utvidet strømstøtteordning. Det kommer på plass en egen strømstøtteordning for bedriftene. Ikke mange land har lignende ordninger. Staten dekker nå 90% av regningen over 70 øre de månedene med høyest forbruk. Neste år skal vi bruke 45 milliarder kroner. Det er sykt mye penger til strømstøtte til husholdningene. Det er nødvendig og riktig, og ordningen er lett å forstå. Derfor håper jeg også at norske medier bidrar til å forklare dette til befolkningen på en god måte. Vi ser blant annet gjentatte oppslag om at det nå koster en 10 minutters dusj så og så mye. Jeg kjenner for det første ingen president som dusjer så lenge, men jeg vet de finnes. Men i sin jakt etter å lage saken størst mulig, så har media heller ikke regnet inn strømstøtten når de skal fortelle oss hva en dusj koster. Og dette illustrerer mitt poeng, president. Vi i Norge er bekymret for hva det koster å dusje, om vi kan få støtte for varme opp hytta vår. I Ukraina så bombes kraftstasjonene. Befolkningen går en vinter i møte med usikkerhet om de får varme og vann i husa sine, og om de overlever krigens grusomheter. Neste er statsråd Jan Christian Vestre. Statsråd Vestre, vær så god. Takk, president. Jeg er glad for at opplegget regjeringen har laget sammen med gode samarbeidspartnere i NHO, Virke og LO i dag får et bredt flertall bak seg i Stortinget. Dette er ikke perfekte ordninger, det har vi heller aldri sagt. Vi har derimot vært åpne og ærlige på at det vil treffe en del, men langt ifra alle. Men det er ordninger som er godt tilpasset den situasjonen vi nå opplever i norsk økonomi. Og jeg vil derfor igjen takke partene og ikke minst Stortinget for at det er et bredt flertall for denne ordningen. Så er det mange bedrifter som nå er urolig, president, og det forstår jeg godt. Det er krig i Europa. Vi har til tider ekstreme energikostnader, høyere drivstoffkostnader. Mange bedrifter sliter med å få tak i kvalifisert arbeidskraft. Det er stor usikkerhet og uro knyttet til internasjonale verdikjeder. Dette må vi ta på alvor. Og det viktigste grepet regjeringen gjør er å få på plass et velfungerende fastprisregime. Vi har store forhåpninger og forventninger om at det snart kommer i gang. Og så har vi altså lagt fram overgangsordninger gjennom lånegarantier og energitilskuddsordningen på 3000 millioner kroner, som nå skal betales ut til bedriftene, 20 000 av de som trenger det mest. President, jeg har aldri sagt at det er helt greit at bedrifter går konkurs. Snarere tvert imot så vet jeg hva det innebærer. Det jeg har sagt er at vi kan ikke gi noen garantier for at alle klarer det. Det er slik i en velfungerende blandingsøkonomi at bedrifter kommer til og at noen faller fra. Og vi skal stille opp og heie på de som reiser seg og som prøver på nytt. Og derfor er jeg glad, president, for at de konkurstallene som kom i dag viser at vi nå har 25% lavere konkurstall enn før pandemien det siste normalåret 2019. Det er ingen garanti for at denne situasjonen kommer til å vedvare, men det er nå i hvert fall et tegn på at store deler av næringslivet også kommer til å klare å omstille seg og tilpasse seg situasjonen. Dersom det skulle bli behov for nye grep, gjennom at arbeidsledigheten stiger eller permitteringene stiger, så vil selvfølgelig regjeringen vurdere andre tiltak. Men nå er vår viktigste oppgave å bremse pengebruken og sørge for at ikke renta kommer ut av kontroll. Det vil være mye verre for næringslivet enn økt strømpris. Og så til slutt, president, så vil jeg bare legge til at representanten Steffensen bør ta seg bryet og sjekke enkle fakta før han bevisst brer rundt seg med påstander som beviselig er feil. Takk. Det er neste Maren Grøthe fra Senterpartiet, deretter Mahmoud Farahmand. Grøthe, vær så god. Takk for det, president. Vi er inne i en krevende tid. Det er krig i Europa, og vi har en sikkerhetspolitisk situasjon som min generasjon aldri har vært vitne til før. Krigen Russland fører har enorme konsekvenser.
Først og fremst for de menneskene som blir berørt i Ukraina. Derfor er det viktig og det er nødvendig at Norge nå styrker den humanitære og militære bistanden til Ukraina. Putins krigføring og den påfølgende energikrisen påvirker oss også her i Norge. Vi har en prisvekst vi ikke har sett siden 1980-tallet, og særlig de høye strømprisene rammer folk, frivillighet og næringsliv hardt. Tiltakene vi behandler i dag skal nettopp møte dem som nå trenger det mest. Bedriftene som er særlig hardt rammet, butikkene under Merkur-ordningen, og er ekstra glad for at det nå kommer et nytt strømstipend til studentene. For president, strømstøtteordningen til husholdningene er god, og det er viktig for meg å understreke at studentene de blir også å dra nytte av den. Samtidig så vet vi at studentene ofte er dem som har en ekstra sårbar økonomi. Og det er nettopp det som er selve formålet med den norske studiefinansieringen gjennom Lånekassa. Den skal sikre at alle sammen har muligheten til å ta utdanning uavhengig av familien eller den enkelte student sin inntekt eller bakgrunn. Lånekassen er derfor et av de viktigste verktøyene vi har for sosial utjevning i Norge. Og jeg er glad vi nå viser nok en gang at den også kan være et godt verktøy å bruke i krisetid. President, nå bevilger vi 210 millioner til et strømstipend til alle de studentene som har strømutgifter. Det vil være 1500 kroner mer til hver enkelt student. Samtidig så foreslår regjeringen i statsbudsjettet at studiestøtta skal prisjusteres på et senere tidspunkt i år enn ved et normalår. Det utgjør 3600 kroner ekstra i studiestøtte til hver enkelt student i neste år. Det er gode grep, og det er viktige grep for å avhjelpe studentene i møte med den prisveksten vi står overfor, og jeg mener det er et riktig og viktig signal fra regjeringen. Takk. Da neste Mahmoud Farahmand fra Høyre, deretter Geir Pollestad. Farahmand, vær så god. President, som representanten Orten var inne på, så er det gledelig at vi er enige om veldig mye i denne resolusjonen, skal jeg si, proposisjonen. Og vi skal være ekstra glad for at vi er helt enige om støtten til Ukraina i deres kamp. De kjemper for seg selv, og de kjemper for demokrati og frihet. Og vi skal støtte dem til de oppnår de politiske mål de har satt. Det er viktig. President, det er en interessant debatt som foregår i denne salen nå om strømstøtte bedriftene. Det er ingen bedriftsherre jeg kjenner som ber om en som ønsker i utgangspunktet å være klienter av staten. Der tror jeg næringsministeren og jeg er enig. Men den situasjonen vi står oppe i er ekstrem. Den er en såkalt sort svane om man vil. Og ellers levedyktige bedrifter sliter med å få endene til å møtes. Det de ber om er ikke nødvendigvis strømstøtte i seg selv, men en forutsigbarhet. Det jeg hører fra både finansministeren og næringsministeren er at man skal ved et eller annet tidspunkt vurdere effekten av de tiltak man har iverksatt. Jeg tror for norsk næringsliv sin del, for norske arbeidsplasser sin del, så er det greit at man gjør noe mer enn å vurdere, at man har en beredskapsplan på hvilke tiltak man skal iverksette. Personlig tror jeg det er lite sannsynlig at det vil foreligge en gunstig og troverdig fastprisavtale for norsk næringsliv i januar. Det er derfor vi også etterspør en plan for det som måtte komme, for å sikre folks arbeidsplasser. For at de som SV beskriver som de som sitter lengst ned på bordet, skal ha en mulighet til å planlegge livene sine fremover. Ellers så håper jeg vi kommer til å høre litt mer om de eventuelle planene som regjeringen har lagt for videre arbeid med strømstøtte før jul. Takk, president. Da neste Geir Pollestad fra Senterpartiet. Pollestad, vær så god. President, jeg vil også starte på ny med å understreke betydningen av alt med enig om og viktigheten av det. Men jeg har lyst til å knytte en kommentar til Høyre sin inndekning i denne saken. Fordi at vi har jo hørt i debatten her at Høyre har sagt at de har lenge etterlyst en strømstøtteordning til næringslivet. Og så bruker de revidert budsjett sitt alternativ til å saldere dette. Og der ligger det altså inne en halv milliard
til en lokal strømstøtteordning. Så Høyre sier at de ville hatt en skikkelig strømstøtteordning for lenge siden. De har ikke lagt inn penger i revidert. Ergo får de et mindre oljepengebruk i revidert. Og så bruker de nå et ikke vedtatt revidert budsjett til å saldere dette. Det må stilles større krav til det største opposisjonspartiet enn det. Så til fastprisavtalene. Ja, det blir ikke lett å få det til. Men det krever politisk vilje til å stå i det som må til. Det er ikke noe du bare roper ut i luften, og så får du fastprisavtaler. Vi har sett, hvem må til for å få dette? Jo, vi må endre loven, sånn at den grunnrenteskatten slår inn på det som er avtalpris, og ikke spotpris. Sånn var det ikke før, sånn blir det nå. Og så er kraftselskapet litt som oss alle. Hvis de kan velge med å selge noe kjempedyrt, eller selge noe billigt, så selger vi det kjempedyrt. Sånn er også kraftselskapet. Sånn er også kommunene som eier kraftselskapet. Derfor er høyprisbidraget så viktig, fordi at det gjør det mindre lønnsomt, for eksempel for Lyse, å selge kraft til næringsliv og innbyggere i Rogaland for 5 kroner kilowattimen. Det er klart, når du kan tjene 5 kroner kilowattimen, hvorfor skal du da selge for 50 øre? Høyprisbidraget gjør at det blir mindre lønnsomt å selge til den prisen. Så de partier som ønsker at næringslivet ikke skal være hengig av pakka, sånn som Fremskrittspartiet vil. Vi kan ikke ha et næringsliv på kunstig åndedrett. Vi må finne varige løsninger. Og lågpris, og det vi gjør rundt det for å få fastprisavtaler, er helt nødvendig. Men da kan vi ikke feige ut hver gang noen sier «Og vi vil ikke ha dette høyprisbidraget. Det er så ubehagelig». Det er da vi som politikere må si «Nei, kraftselskap, vi forstår at det vil gi et høyere utbytte hvis vi ikke gjorde dette. Men velferden i min heimkommune, Time, som er eget i Lyse, den kan jo ikke være avhengig av at Lyse flår innbyggere og bedrifter med høye strømpriser. Vi skal ha skikkelig utbytte, men når priserne er så ekstreme, så er det rett å ta det inn, og det er rett å legge til rette, sånn at den kan få fastprisavtaler som både vil tjene kraftselskaper på sikt, men også tjene næringslivet. Og det håper jeg også at opposisjonen ser, at da må vi være faste i politikken for å få det til. Neste er Egil Knudsen fra Arbeiderpartiet, som også er sakens ordfører. Knudsen, vær så god. Gode president, jeg vil takke for en god debatt og knytte noen kommentarer til temaene som har vært oppe i debatten. FRP, Rødt og KrF har ulike maksprismodeller på strøm som også kommer opp i debatten når vi diskuterer særlig bedriftsstøtte. Problemet, president, er jo bare at det store flertallet i denne salen mener at de forslagene ville gjort situasjonen verre. Det ville gjort energisituasjonen verre. Det ville gjort det mindre lønnsomt å dreve energisparing, og det ville økt risikoen for strømrasjonering til vinteren. Derimot så har vi en strømstøtteordning for husholdninger i Norge som etter all sannsynlighet er verdens beste ordning. Den gjør energisparing gunstig, samtidig som den tar ned strømregningen for alle strømforbrukere på husholdningssiden i Norge. Så en kommentar til representanten Farahmand sitt innlegg som etterlyser forutsigbarhet for bedriftene, og der er vi jo helt enige. Samtidig som man sier at representanten påstår at regjeringen bare vil vurdere tiltak som er satt i verk. Nei, regjeringen jobber jo for fullt med strukturelle grep på kraftmarkedet for fastprisavtaler, og når energikommisjonen kommer, så får vi også et godt faglig grunnlag til å diskutere videre hvordan vi kan bedre kraftsituasjonen i Norge. Jeg håper vi kan også i etterkant av det stå sammen om å produsere mer kraft i Norge. Til slutt, president. Denne proposisjonen handler jo om de økonomiske konsekvensene av krigen i Ukraina. Russlands sitt mål er jo å splitte oss og polarisere oss i de vestlige demokratiene, sånn at støtten til Ukraina etter hvert kan avta.
I Norge så lykkes ikke det. Vi har en sivilisert debatt, vi har noen uenigheter, men det er bred enighet rundt mesteparten av tiltakene, særlig på det som går på Ukraina. Det har vært ett unntak på det i denne debatten, og det er måten FRP debatterer noen av sakene. Det er ikke en måte å ha en sivilisert politisk debatt. Det polariserer, og det er helt unødvendig når vi diskuterer en sak som dette. Ingen flere har tegnet seg, og debatten i sak 1 er over. Sak 2, interpellasjon fra representanten Alfred Jens Bjørlo fra Venstre til kunnskapsministeren. Stigende matvarepriser, global matmangel, omsyn til folkehelse og omsyn til klima og bærekraft gjør det nødvendig å øke kunnskapen om og interesser for å dyrke sin egen mat. Et godt tiltak for å spre kunnskap om å dyrke mat er etablering av skolehager. I dag er det få kommuner som satser systematisk på skolehager, og det er ingen nasjonale stimuli til etablering av skolehager. Hva kan gjøres for å få flere skolehager over hele landet som del av en omlegging av framtidens matsystem til mer lokal produksjon og mer frukt og grønt? Og første taler er da interpellanten Alfred Jens Bjørlo. Bjørlo, vær så god. President, saken jeg tar opp i dag kan ved første øyekast virke som en pølse i slaktetida, for ikke å si en tomat i grønnsakhagen, i en tid med krig, energikrise, klimakrise og presset økonomi for folk flest. Men det er nettopp i tider som dette at vi også må tenke de lange tankene, gjøre små grep nå som kan bety mye for samfunnet i framtida. For er det en ting det siste året har lært oss, er det at vi ikke kan ta mattryggleik og selvforsyning for gitt. Mat er ikke noe som bare kommer. Mat kommer fra en stad, og det tar tid, energi og kunnskap å produsere. Hvordan vi skrur sammen matsystemene våre har også store følger for andre deler av samfunnet. Matproduksjon er ikke bare et spørsmål for de få, det er en sak som vedkommer alle. Og dagens matsystem er rett og slett ikke bærekraftig på lang sikt. Ikke for klimaet, ikke for naturen og ikke for folkehelsa. President, skal vi få bærekraftige matsystem, et sunnere kosthold og selvforsyning av ren, trygg og sunn mat i fremtiden, må alle som vokser opp i dag få kunnskap om hvordan mat blir til og bli vant med å dyrke fram mat selv. En gang i tiden var det selvsagt. Slik er det ikke lenger, hverken i by eller bygd. Heldigvis starter vi ikke fra null. For det første er mat og helse allerede en del av læreplanen for grunnskolen. Det å delta i høsting av lokale matvarer og i dyrking av matforbruk i matlaging, og å utnytte lokale matvarer i matlaging og presentere leddene i produksjonskjeden fra råvare til måltid, det ligger inne som kompetansemål i læreplanen. For det andre, skolehage, det å dyrke egen mat som del av skolehverdagen, det har lange tradisjoner. I 1909 ga Oslo kommune løyve til at området Geitmyra kunne nyttes til skolehage for skolene Møllergata, Foss, Bolteløkka, Lilleborg, Sagene og Gryneløkka. Geitmyra har vært kontinuerlig drift som skolehager på Skjellhage helt siden da, og flere skolehager i Oslo har kommet til. Og tusenvis av barn og unge i Oslo har i disse drøyt 100 årene fått med seg kunnskap, opplevinger og matglede som de har med seg livet ut. Og ikke minst har Oslos skolehagesatsing fått en ny og enda større betydning i takt med at Oslo har blitt en mer flerkulturell by. Du finner knapt en arena som er bedre for integrering, samhold og felles opplevinger på tvers av kulturer enn skolehagen. Og Geitmyra skolehage har også fått en knoppskyting i form av Geitmyra matkultursenter for barn, som nå har fått avleggere også andre steder i landet, og har en visjon om å nå barn i hele landet med kunnskap om mat og matglede. Også andre steder i landet veks bokstavelig talt skolehager nå fram etter flere tiårs tilbakegang. I Skien, i Horten, i Stavanger, i Bodø, på min heimstad Nordfjordeid og andre steder. Ikke minst skal organisasjonen Økologisk Norge ha stor honnør for den satsingen de driver for å få opp satsingen på skolehager, med et nasjonalt nettverk og med systematisk satsing på å finansiere og få på plass flere skolehager på Østlandet, i samarbeid med Sparebankstiftningen DNB. Men å bygge opp, og ikke minst drive skolehager, kommer ikke av seg selv. Vi trenger eldsjelene, ja, men vi trenger også systematikk, langsiktighet, kunnskap og en forankring nasjonalt. Der er vi ikke i mål i dag.
Det eneste utdanningstilbudet, i hvert fall så langt jeg kjenner til, for skoler og lærere i å bygge opp og drive skolehage, blir kjørt av Norges miljø- og biovitenskapelige universitet. Det er et 15 vekttalskurs med base her i Oslo, som er fulltegnet og med lange ventelister hvert år. Og det er en interessant observasjon at vi i dag finner de fleste skolehagene i Oslo og det sentrale Østlandsområdet, der det er sett i system takket være blant annet økologisk Norge. Utover i landet ellers er det i hovedsak spredde lokale initiativ dratt i gang av eldsjele. Det er bra, men vi har potensialet til mye, mye mer, og det haster. For barn flest i Norge bor ikke lenger på en gard og har det å dyrke jord i fingrene med kunnskap som blir overført fra generasjon til generasjon, heller ikke på bygda. Så jeg mener nå at med det nye fokuset vi har fått i samfunnet på betydning av bærekraft, trygg mat og nasjonal beredskap, er tiden for å rulle ut skolehager i større tempo og med mer systematikk kommer. Hvordan kan vi bidra til å styrke kompetanse og kunnskap om å etablere og drive skolehager over hele landet, når vi vet hvor stor interesse er? Hvordan kan vi få læreplanen sine tydelige mål om at alle norske barn skal lære om dyrking og mat til å henge bedre sammen med andre nasjonale prioriterte politikkområder, som landbruk, klima og helse? Hvordan kan vi sikre mer stabil finansiering for skoler og kommuner som vil satse på skolehager, for eksempel gjennom systematisk samarbeid mellom det offentlige og private aktører? President, jeg ser frem til å høre statsråden sine tanker om dette, og til å være med å dyrke frem skolehager som en naturlig del av skolehverdagen for barn over hele landet. Da gir vi ord til statsråd Tonje Brenna. Statsråd Brenna, vær så god. President, la meg begynne med å takke representanten for et både viktige spørsmål, men også å reise en viktig debatt. Det er sikkert flere enn meg i denne salen, president, som har prøvd å dyrke noe. Noen av dere har kanskje fått gleden av å høste det dere har dyrket etterpå, for eksempel tomater, jordbær eller gulrøtter. Andre har det kanskje mer som undertegnede, der gulrøttene på magisk vis blir til tannpirkere, og druene fremstår som rosiner helt av seg selv. Men det å la barn og unge, president, få lov til å kultivere jorda, dyrke, høste og bruke avlinger på ulike måter, er helt i tråd med målene vi har for barnehager, skoler og SFO. Det kan være en god metodisk inngang til å lære om blant annet matproduksjon, matsvinn og bærekraftig utvikling. Og president, Naturfagsenteret har også egne ressurser som kan brukes av skoler og barnehager som vi jobber med nettopp denne tematikken. Skolehage kan også være en god arena for samarbeid, lek, matglede og fysisk aktivitet. Barnehagen og skolen og SFO velger selv om de ønsker å ha for eksempel skolehage, små bedd, kjøkkenhager, plantekasser eller annet uteareal hvor de kan dyrke jorda på ulike måter. Vi vet at skolehager og annen dyrkingsaktivitet organiseres og finansieres ulikt, og det finnes både private og offentlige aktører som bidrar. Noen kommuner har satset mer på det ene enn det andre. Andre kommuner jobber på en helt annen måte. Jeg tror også dette mange steder bidrar til godt og nært samarbeid med det lokale næringslivet. Jeg har stor tro på, president, at barnehager, skoler og skolefritidsordning finner gode løsninger lokalt som bidrar til at barn og elever får oppleve i praksis hva det vil si at noe er fra jord til bord. President, rammeplan for barnehager, rammeplan for SFO og læreplanverket for skolen legger til rette for å bruke skolehager dersom de ønsker det. I rammeplanen for barnehagens innhold og oppgaver står det for eksempel at barnehagen har en viktig oppgave i å fremme verdier, holdninger og praksis for et mer bærekraftig samfunn. Bærekraftig utvikling er også en viktig del av skolen og et av flere tverrfaglige temaer. I naturfag skal elevene lære å delta i høsting og bruk av naturressurser og drøfte hvordan naturressurser kan brukes på en bærekraftig måte. I faget mat og helse skal de lære å utnytte lokale matvarer i matlaging og presentere leddene i produksjonskjeden fra råvare til måltid. Skolehager og andre dyrkingsaktiviteter kan også være en aktivitet som legger til rette for lek og læring i SFO. Skolehager og andre opplegg kan støtte opp under SFOs arbeid med temaer i rammeplanen som bærekraftig utvikling, mat og måltidsglede. President, jeg har lyst til å avslutte med å understreke hvor viktig det er at vi har en skole som både motiverer og engasjerer. Vi vet at motivasjonen har gått ned de siste årene, og at det er flere elever i dag som kjeder seg enn det det var tidligere. Det bekymrer meg.
Det er viktig for vår regjering at skolen er et sted der læring skjer i ulike former, og at skolen er praktisk og utforskende. Variasjon og ulike praktiske læringsformer er med på å bidra til at flere elever kan kjenne på mestring, læring og trivsel. Derfor har vi, president, satt i gang et arbeid med en egen stortingsmelding om 5. til 10. trinn, som blant annet skal se på hvordan opplæringen kan bli mer praktisk og variert. Stortingsmeldingen skal tentativt legges fram for Stortinget våren 2024. Jeg er opptatt av, president, av at alle barn og unge skal bli sett, kjenne på tilhørighet, og at de får lære på forskjellige måter med både hode og hender. Det er fordi at alle elever kan noe, alle barn kan noe, og alle barn kan lære noe. Og skolen skal legge til rette for at potensialet til hver enkelt elev skal kunne slå ut i full blomst, enten det er i en skolehage, et skolebed eller et annet sted. Vi har ingen å miste på veien. Derfor jobber vi, president, iherdig med å gjøre norsk skole mer praktisk og variert, slik at alle elever har gode muligheter til å lykkes. Skolehager, matglede og kunnskap om hvor maten egentlig kommer fra, er absolutt en del av dette arbeidet. Da gir vi igjen ordet til interpellanten Alfred Jens Bjørlo. Bjørlo, vær så god. President, jeg vil først av alt takke statsråden for et godt svar. Jeg er enig med det aller meste statsråden sier, og vi deler det samme synet på at dette er ikke bare, nær sagt, et sidespor i hvordan vi skal og må tenke i fremtiden i den norske skolen, men dette er det å bygge rundt mer praktisk læring, praktisk erfaring i skolen og bruke skolehage som et av de helt konkrete verktøyene for å oppnå det og samtidig oppnå andre læringsmål også, det er en fornuftig tanke. Og jeg vil ikke minst legge vekt på betydningen av at i et mer flerkulturelt samfunn, der vi bosetter flyktninger i veldig mange av landets kommuner, så er det med å jobbe med denne type helt praktiske, konkrete oppgaver å skape nye fellesskapsarenaer av uvurderlig betydning. Ikke bare for å knyte band mellom barn, men også knyte band mellom foreldre med en annen bakgrunn inn i en skolehverdag, som ofte kan virke ganske fremant fra det man er vant med tidligere. Og vi vet også at i mange andre land er dyrking av mat og også skolehagen mye mer integrert og systematisk del av skolehverdagen enn hva det har brukt å være i Norge. Så jeg takker for svaret. Jeg er også enig med statsråden i at det er viktig å ha den lokale friheten, den lokale fleksibiliteten til å lage ordningene tilpasset de lokale forholdene. Her snakker ikke vi om en standardmodell som kan treas ned over hele landet. Men likevel tror jeg er det i hvert fall to nøkkelpunkt som jeg ønsker å utfordre statsråden mer på. Det ene er at dette kommer ikke av seg selv. Vi trenger kompetanse, vi trenger kunnskap blant lærere og andre som skal gi seg i gang med dette i skolehverdagen. Å dyrke mat krever kunnskap og gjøre det langsiktig. Krever en systematikk som ikke bare handler om en enkelt person som har en god idé og brenner for det en kort periode. Så hvordan kan vi få opp den nasjonale kapasiteten i den nasjonale kompetansebyggingen på dette området og kunne drive skolehager slik at vi lærer flere opp på det? Og hvordan kan vi få på plass mer stabile modeller, helhetlige modeller for finansiering og langsiktighet? Dette er en i ferd med å få på plass i Oslo og det sentrale Østlandsområdet nå, ved at den får på plass systematisk samarbeid mellom det offentlige og private aktører, som for eksempel Sparebankstiftinga, om regionale prosjekt. Er det mulig å se for seg at vi kan ta nasjonale initiativ ut mot Skole-Norge for å stimulere til å sette i gang denne type prosjekt i mye større skala også andre plasser i landet, og gjøre det med et aktivt trykk også på nasjonalt nivå for å få fart på de lokale prosjektene. Da er neste statsråd Tonje Brenna, deretter Maren Grøthe. Statsråd Brenna, vær så god. President, jeg takker for innlegget fra representanten, og jeg er i og for seg enig i at det er bra om vi har et fokus på dette nasjonalt. Samtidig så mener nok jeg at
en viktig del av forutsetningen for å gjøre et godt arbeid på dette temaet at det har nettopp lokal forankring. Og jeg var i Tromsø tidligere denne uka og besøkte en videregående skole hvor de har gjort noe som jeg mener absolutt til etterfølgelse. Der har de grepet fatt i de nye læreplanene i naturfag. Og i, i det arbeidet har de oppdaget to ting som illustrerer noe av grunnen til at jeg mener det viktig at dette lokal forankring. Det ene var at det var ganske mye om granskau i læreplanverket for naturfag. Det andre var at det var ganske mye om leopard og dyr som lever på varmere breddegrader enn kanskje det man gjør i Troms og Finnmark. Begge deler illustrerer jo egentlig hvor viktig det at vi klarer å gjøre undervisningen relevant. Der har man jobbet systematisk gjennom læreplanene og med ulike læringsplattformer og litteratur, både med å oversette en hel del av det man bruker til samisk, fordi det en del samisktalende elever som med fordel kan få bedre tilgang på læremateriell på samisk, men også med den inngangen at kanskje rein og fisk mer relevant enn panter og leopard. Det oppfyller jo egentlig flere gode ting på en gang. Både får man lokal inngang, du får kjennskap til landsdelen, du får en bevissthet også knyttet til hvor mat kommer fra, og du får også en stolthet knyttet til det samiske og forvaltningen av naturen. Jeg tror, president, at vi skal holde fast ved at lokale initiativer bra. Så det likevel noen ting vi kan gjøre nasjonalt for å styrke dette arbeidet. Jeg vil nevne to ting spesielt. Det ene handler om kommuneøkonomi. Å ha en kommuneøkonomi som så god at det rom for å gjøre også disse tingene. Der har regjeringen levert både i det forrige budsjettet vi la fram og i dette. Det andre, og kanskje enda viktigere for skolen spesielt, det at vi har utvidet hvilke fag det mulig å ta etter- og videreutdanning i for lærerne. Det har vært sånn gjennom mange år, president, at i hovedsak har det vært i norsk, matte og engelsk lærerne har tatt etter- og videreutdanning. Praktiske og estetiske fag har vært dramatisk nedprioritert. Det det nå slutt på. Nå skal vi kunne ta etter- og videreutdanning i flere fag. Og det et bidrag, president, både for dyktige lærere som har stått i klasserommet over tid og som kanskje trenger påfyll. Det et bidrag til mer kreativitet. Det en bidrag til å lære av hverandre. Og det et bidrag til å få nye ideer om hvordan man kan utnytte både lokale ressurser, nye arbeidsformer og for eksempel det å jobbe mer praktisk og variert med skolehager eller andre ting som kan understøtte det viktige arbeidet lærerne våre gjør i skolen. Så president, jeg ser lyst på skolehagenes fremtid og har tro på lokale initiativer. Da neste Maren Grøthe fra Senterpartiet. Grøthe, vær så god. President, for Senterpartiet har det over tid vært veldig viktig å legge til rette for en mer praktisk læring i skolen. Og at hver enkelt elev skal få mer kunnskap både om hvor maten vår kommer ifra, norsk mat og kultur, og hvordan alle sammen kan bidra til en bærekraftig og god matproduksjon. Derfor er jeg enig i interpellanten i at ordningen med skolehager kan være et godt verktøy i dette arbeidet. Samtidig så tror jeg også at vi må se på dette i et noe større perspektiv når det gjelder matproduksjon generelt. Men det ikke sånn at alle elever lærer best med å sette med ansiktet ned i skolebok. For mange elever vil det å få anerkjennelse og utløp for sine praktiske ferdigheter. Bruk hendene, våre ut, lær vi å gjøre, våre nødvendig for at man også skal huske det man lærer enda likere. Som statsråden trakk frem, så legger jo både rammeplanene i skole, barnehage og SFO opp til at dette mulig å satse på i større grad. Og president, det håper jeg at flere gjør. Men hvordan de ulike kommunene, skolene og lærerne vil løse det i praksis, det varierer. Og det tror jeg en styrke. Også når det gjelder fokuset på mat i skolen. For man har ulike forutsetninger og muligheter for å løse dette lokalt. En kommune vil kanskje ha det i skolegården sin, en annen vil benytte seg av en lokal bonde, imens noen vil bygge opp egne områder for grønnsakshager. Og her har vi mange gode eksempler. For eksempel i Kristiansand kommune, hvor man har etablert skolehager i et sentralt område i sentrum, hvor man også har andelslandbruk. Det gjør det også tilgjengelig for innbyggerne på ettermiddagen, og det viktig.
Et annet eksempel er Høgmo barnehage i Oppdal, som jeg besøkte tidligere i høst, hvor jeg ble møtt med glade, engasjerte unger som ivret for maten og omtrent kunne navne på flere grønnsaker enn det jeg gjorde i en alder av 4 år. Eller i en av barneskolene i min egen hjembygd, Gåsbakken, hvor de over tid har hatt samarbeid med en lokal bonde om besøk i et mjølkefjøs årlig, sånn at alle elever får ta del av det, som en del av mat- og helsefaget. Imens andre barnehager og skoler samarbeider for eksempel med jaktlag, hvor man kan få være med på slakting av felt storvilt når det er gjort. Jeg tror på at alle sånne gode eksempler er med til å bidra til å sette fokus på matproduksjon, samtidig som flere elever får prøve seg på det å lære gjennom ved å gjøre. Vi som stortingsrepresentanter må være enda flinkere til å trekke fram alle de her gode eksemplene. Vis de ordningene som har fungert, og gå fram som gode eksempler. For president, de fleste ungene starter motivert og forventningsfull på skolen som 6-åringer. 10 år etter ser vi dessverre at mange har mistet motivasjon for videre læring. Jeg tror ordninger som skolehage, men også generelt fokus på mat i skolen, kan være et viktig bidrag for å motarbeide. Likevel så tror jeg også at vi må passe på at vi ikke tenker at one size fits all. Det er ikke sånn at en ordning som funker for mange skoler i Oslo kanskje er den beste for en skole i Namsos. Men jeg tror helt klart at dette er noen tiltak som vi skal ha med oss i arbeidet fremover, både med ungdomstidsmeldingen som statsråden var inne på, men også det generelle arbeidet med en mer praktisk skole som er viktig for regjeringen hver eneste dag. Da blir det anledning til et avsluttende innlegg fra interpellant og statsråd. Først i Alfred Jens Bjørlo fra Venstre. Vær så god. Bjørlo. President. Takker for både svaret fra statsråden og innlegget fra mann Grøtte. Og igjen, dette er ikke en sak med de store politiske konfliktene i seg, men det å få tema på dagsorden er et mål i seg selv. Og så er det jo da noen paradoks oppi dette også, tenker jeg, så er litt spennende i hvordan en jobber med det videre, og det at det ene Margrethe snakket om koblinger med altså landbruk og det lokale. Og det er jo litt interessant at det eneste nasjonale nettverket der noen virkelig har løftet skolehager nasjonalt, det er ikke tatt av noen aktører innenfor det tradisjonelle landbruket, men det er tatt av organisasjonen Økologisk Norge, som arbeider på siden av det tradisjonelle landbruket, og har sett verdien av dette inn i sitt arbeid. Så en del av det som må gjøres tidligere, jeg er helt enig i at det er gode lokale initiativ, der det også er koblinger med lokalt landbruk, men å få en større forståelse inn og utfordre også det tradisjonelle landbruket på at et gårdsbesøk i ny og ny er greit, men det å la flere få et tettere forhold til og kunnskap om å dyrke en mat, det er viktig. Og så er det også slik at jeg tror enda det er viktig at vi greier å dra disse debattene om koblingene med nødvendige grep for bedre folkehelse, som handler om mer frukt og grønt i hverdagen, og som statsråden også er inne på, det å gi flere forhold til å dyrke maten selv, gir et nærmere forhold til det å ha frukt og grønt som en del av sitt naturlige kosthold. Det tror jeg også er et behov i seg selv. Så synes jeg statsråden sine signal om å videre etterutdanning over også på mer praktiske fag, herunder dette, er viktig. Da er det igjen, som jeg var inne på i stad, viktig at vi også har en kapasitet i den videre- og etterutdanningen som gjør dette mulig, for den ekstra kapasiteten finnes ikke i dag. Det er tvert imot venteliste og vanskelig å komme inn på de tilbudene som finnes. Og så er jeg også enig i at det å forankre det tema vi nå har oppi, tydeligere i den nye planen for stortingsmeldingen for 5. til 10. trinn, som er på vei, for tankegangen med å integrere skolelag og annen praktisk undervisning enda tydeligere inn i den nasjonale skolepolitikken, det tror jeg er et fornuftig spor, og som jeg er glad for. Kommuneøkonomien, økonomi til å drifte hverdagen, det kommer til å være en nøkkel. Jeg merker meg at vår kommunalminister nå mener at kommunene kan ha en stram økonomi neste år, fordi den har hatt så mange gode år bak seg under de borgerlige regjeringene, at mange kommuner har penger på bok. Det tror jeg vel er en sannhet med visse uenigheter om rundt om i kommunen-Norge. Men driftinga i det praktiske hverdagen i kommunen-Norge for å få dette til, er selvsagt også helt sentralt. Kommuneøkonomi er viktig her også. Så jeg takker for debatten, og takker for engasjementet. Da er det statsråd Tonje Brenna.
Statsråd Brenna, vær så god. President, dette er jo et tema som illustrerer noe veldig fint, nemlig at det litt sånn mer sånn urbane, moderne, trendy, helseorienterte kan møte det mer tradisjonelle, kulturelt, kulturhistoriske på mange spennende måter. Og det gjør jo egentlig at hele temaet om mat og selvforsyning og sunn mat og trygg mat, det å skjønne hvor tingene kommer fra og hvordan det havner på asjetten vår, det er noe som har stort potensiale, og hvor jeg tror veldig mange kan bidra på ulike vis. Så har jo alle vi, president, medlemskapene våre i partier som også er innvalgt i kommunestyrer og fylkesting rundt forbi, så jeg håper og tror også at dette er noe man diskuterer lokalt, hvor man kanskje har enda bedre forutsetninger enn det vi har akkurat her for å mene noen ting om hvordan man kan løse dette tettest mulig på den enkelte skole, barnehage og skolefritidsordning. Men det er et viktig tema som jeg helt sikker på at vi får diskutere igjen. Det gleder jeg meg til. Så på vegne av oss som forsøker å dyrke druer, men ender opp med rosiner, tusen takk for en god debatt. Debatten i sak 2 er dermed over. Sak 3 er interpellasjon fra representanten Geir Jørgensen fra Rødt til samferdselsministeren. Regjeringen utreder en sammenslåing av Vy og Flytoget, men uten en dato for når dette skal være klart. I mellomtiden vil Jernbanedirektoratet splitte rutene på Østlandet mellom de samme selskapene. Det skjer til protester fra LO og også Vy, men med regjeringens velsignelse. I sommer bekreftet samferdselsministeren ifølge Aftenposten 7. juli at det er regjeringens politikk at Go-Ahead og SJ og anbudspakkene med dem skal ut av jernbanen på sikt. Samtidig har regjeringen valgt å reforhandle avtalene med de samme selskapene. Nylig bekreftet statsråden, ifølge NTB 22. september, at regjeringen er i dialog med EU om fortsatt direkte tildeling av ruter etter 2023, men det er uklart hvordan det skal gjøres. Hvordan vil regjeringen gå fram i fortsettelsen for å samle norsk jernbane mer enn i dag, og hvorfor kan ikke Vy direkte tildeles rutene de allerede kjører, mens en sammenslåing med Flytoget utredes? Da gir vi ord til interpellanten Geir Jørgensen fra Rødt. Deretter er det statsråd Jon Ivar Nygård. Jørgensen, vær så god. Takk, president. Vi har bak oss en jernbanereform og 8 år med borgerlig regjering der vi har delt opp norsk jernbane i en lang rekke selskaper, etater og enheter. Vi har opplevd at totalansvaret er blitt pulverisert. Vi har et system som er rigget for anbud i hvert enkelt ledd, og dette har ført til en eksplosjon i direktører fra de 11 man hadde i NSB til nå over 100 direktører og underdirektører. Derfor så var jo vi i Rødt glad når regjeringen lovet i Hurdalsplattformen å si, citat, nei til konkurranseutsetting, oppsplitting og privatisering av jernbanen, og vil stanse den pågående anbudsutsettingen av jernbanestrekninger i Norge. Regjeringen vil gjennomgå selskapsstrukturen i jernbanen med sikte på en mer helhetlig og oversiktlig organisering. Og da blir vi forundret over at man nå er i ferd med å tildele nye ruter, og vi ser 2 statlige selskap nærmest i konkurranse med seg selv og hverandre om å kjøre tog på det mest folkerike området i Norge, Østlandsområdet. Vi ser at regjeringen har støttet Jernbanedirektoratets oppdeling av Østlandet mellom Vy og Flytoget, og så en fortsatt oppsplitting. Så da blir spørsmålet da, hvorfor kan ikke Vy tildeles alt, akkurat som i dag, mens sammenslåingen med Flytoget utredes? Hva er gevinsten på å presse en stor omorganisering på Vy og Flytoget nå, når de om noen få år må bare omorganiseres på nytt? Vi har altså en situasjon der Flytoget må
øke og utvide sin virksomhet, mens vi må redusere. Mens hvis vi tar regjeringen på alvor, så skal jo dette samles på et tidspunkt. Og vi har også sett at begge de store fagforbundene i jernbanen har advart mot å dele opp rutetilbudet mellom Vy og Flytoget. Vi vet at regjeringspartner Senterpartiet på tirsdag denne uka kom med en klar uttalelse fra sitt landsstyre, og sier det at denne politikken som føres her nå, det er i strid med Hurdalsplattformen. Så da er jeg spent på svaret fra statsråden. Det kommer antagelig nå, for neste er statsråd Jon-Ivar Nygård. Statsråd Nygård, vær så god. Takk, president. Denne regjeringen har stanset konkurranseutsettingen av togtilbudet og også på vedlikehold av jernbane. Det betyr at allerede nå har 1300 arbeidsfolk og fagarbeidere etter fjorårets stortingsvalg fått avklart at viktige fagmiljøer ikke konkurranseutsettes. Togtilbudet på Østlandet skal direkte tildeles. Denne regjeringen er garantist for at de reisende ikke vil få flere togselskaper å forholde seg til. Jernbanen er utviklet som en del av fellesskapets ressurser og midler gjennom 150 år, og for oss er det viktig å bevare et sterkt statlig togselskap og sterke statlige togselskap, slik at vi alltid har nasjonal kontroll over persontogtilbudet. Direktetildelingen skal bidra til dette, og i lys av det økonomiske handlingsrommet vil være mindre i årene som kommer, så er det viktig at direktetildelingen gjennomføres på en måte som gir en god pris for staten. Og ikke minst, og det viktigste, et bedre togtilbud til togkundene. For å oppnå disse målene så er direktoratet gitt handlingsrom for å vurdere begge de statlige togselskapene Vy og Flytoget som operatører for togtrafikk på Østlandet. Og så et viktig poeng, det er ennå ikke besluttet hvem som skal tildeles trafikken på Østlandet, og om det blir ett eller to selskap. Vy og Flytoget har kjørt på de samme skinnene i 20 år og har lang tradisjon for å samarbeide til kundenes beste. For regjeringen er det viktig å inkludere erfaringene fra begge selskapene i en prosess om direktetildeling. Og så er det et meget viktig poeng, nemlig at det er slik at vi trenger å utnytte den begrensede kapasiteten som er på Østlandet, og det gjelder særlig gjennom Oslo-tunnelen. Uten en bedre kapasitetsutnyttelse så vil ikke jernbanen kunne bidra på samme måte til nullvekstmålene om at veksten i transportetterspørselen skal tas gjennom gange, sykkel og kollektiv. President, Vy er valgt av Jernbanedirektoratet som preferert avtalepart for togtilbudet som omfattes av det som heter Østland 1, Flytoget for Østland 2. Og dette gir da direktoratet en reell mulighet til å vurdere om to aktører vil kunne gi et bedre togtilbud til de reisende. Det er da Jernbanedirektoratet som kompetent myndighet som i tråd med mandatet fra Samferdselsdepartementet tildeler togtilbudet. I representantens forslag så kan det framstå som beslutningen om å dele togtilbudet på Østlandet mellom Vy og Flytog er tatt. Det er da ikke riktig. President, i tråd med Hurdalsplattformen så er regjeringen nå i gang med en grundig gjennomgang av organiseringen og selskapsstrukturen i jernbanesektoren. Og jeg ønsker å se en mer samlet og koordinert og effektiv sektor som leverer enda flere og bedre jernbanetjenester for de pengene vi bruker på jernbanen. Men av respekt for de ansatte og kundene så må vi gjøre dette her på skikkelig vis og velge løsninger som står seg over tid. President, regjeringen er tydelig på at vi ikke ønsker å konkurranseutsette persontogkontrakter, og vi var tidlig ute med å avlyse konkurransene om persontogtrafikk på Østlandet og gjøre det klart overfor EU hva som er vårt syn på konkurranse. For å kunne fortsette med direkte tildeling så vil vi i første omgang søke å benytte den unntaksmuligheten som ligger i kollektivtransportforordningen som oppstiller regler for disse kontraktene. Og siden den nåværende betingelsesløse adgangen til å direkte tildele persontogkontrakt med inntil 10 års varighet vil bli opphevet fra 25. desember 2023,
så er jeg opptatt av at de øvrige bestemmelsene som gir adgang til direkte tildeling er anvendelige for Norge etter 2023. Det er viktig at vi forbereder oss grundig og godt for framtidige direkte tildelinger, og det gjør vi gjennom grundig juridisk forarbeid, gjennom dialog med EU og eventuelt ESA om forståelse av regelverket, og selvfølgelig også samarbeid med andre land som vil benytte seg av den samme muligheten til unntak og bruke direkte tildeling. Trafikkpakke 1 sør vil være den første avtalen som utløper i desember 2027, og der må direkte tildeling da være avklart i god tid før dette. Takk. Da er neste interpellanten Geir Jørgensen. Jørgensen, vær så god. Takk, president. Jeg takker statsråden for svaret, og registrerer også det blir fremhevet at Jernbanedirektoratet er gitt fullmakten, men vi har forventninger til en politisk styring av så viktig sektor som det her, og vi vil vel kunne forvente det at hvis Jernbanedirektoratet styrer i en retning som går imot det som det er et åpenbart flertall for her i denne sal, så kan vi ha klare forventninger til at det blir tatt noen grep her. I Rødt så støtter vi sammenslåing av Vy og Flytoget. Vi mener at all persontrafikk på Østlandet må ses i sammenhengen. Vi vil også gå videre. Vi vil forhandle med Vy og SJ og Go-Ahead om å få avslutte anbudsdriften. Vi skal ha slutt på bruk av underanbud i Vy, altså renhold og vedlikehold. Og vi merker oss de tunge stemmene fra fagbevegelsen. Og Statsbanens verkstadarbeiderforening uttalte da i mai 2022 at oppsplittingen har ødelagt fleksibiliteten og stordriftsfordelene. Det er ved å ha en samlet jernbane. Tilgangen på materiell, sporplass og ressurser har blitt begrenset. For eksempel kan ikke en ansatt i det ene selskapet flytte på et lokomotiv som eies av det andre selskapet. Og sånn fortsetter det da med barrierer på mange områder. Og jeg skjønner at statsråden og regjeringen deler Rødt sitt grunnsyn her, men jeg har fortsatt ikke fått svar på det som er hovedspørsmålet i denne interpellasjonen. Hvorfor begynner man ikke allerede nå i dag å instruere Jernbanedirektoratet, og så får man en politikk som gjelder togtrafikken her på Østlandsområdet, som er i tråd med flertall i denne sal? Det skulle da ikke være noen ting i veien for det. Da er neste statsråd Jon-Ivar Nygaard, deretter Geir Adelsten Iversen. Statsråd Nygaard, vær så god. President, Jernbanedirektoratet jobber med et mandat besluttet av regjeringen, og det handler om å oppfylle Hurdalsplattformen. Det vi har valgt å gjøre er at vi har inkludert begge de to statlige togselskapene i prosessen, og det er jo da fortidsvis to hovedbegrunnelser for det. Det ene er at begge de to selskapene er kompetente, dyktige statlige togselskap som har noe å bidra med å utvikle tilbud til kundene, men så er det også det meget viktige poenget at det er begrenset kapasitet i Oslo-tunnelen. Der sitter dagens Flytog med en 10-12 avganger i timen, som jo på en måte gir et eksklusivt og godt tilbud for de som skal til flyplassen, men det låser opp kapasitet for vanlige togkunder. Og det har vært mitt poeng, at vi må prøve å få løst også opp i dette, og det har vi da gjort ved å inkludere Flytoget inn i disse prosessene. Så er det jo som kjent sånn at dette ikke da er en ferdig besluttet prosess, men Jernbanedirektoratet forhandler med aktørene.
Det er ikke en konkurranse, det er direkte tildeling. Det betyr at man har gått rett på de to selskapene som foretrukne avtalepartner i hver sin pakke. Vi oppfyller jo Hurdalsplattformen etter punkt og prikke. Det er regjeringen vil punktene som vi nå jobber med, og da har vi stanset konkurranseutsettingen av jernbanen i Norge, og det er det som oppsplittingsdiskusjonen egentlig handler om. Så har vi påbegynt et arbeid for å samle og for å se på strukturene i norsk jernbane, og det handler jo blant annet om hvordan vi skal se på selskaper som er rigget for å jobbe med vedlikehold, jamfør diskusjonen om spordrift. Vi er også i gang med prosessen om å se på om Vy og Flytoget skal smelte sammen til et sterkt statlig togselskap. Men da må vi jo gjøre ting i riktig rekkefølge, fordi det er noe sånn at når vi skal gjennomføre den type prosesser, så fortjener de ansatte og organisasjonene en grundig prosess. Ting skal utredes. Og så sa jeg i mitt første innlegg, vi er nødt til å gjennomføre direkte tildelingen nå, i første omgang innenfor den fristen. Derfor så kan det nok synes som litt bakvent, men det er viktig for oss å utnytte handlingsrommet nå, sånn at vi får til direkte tildeling, for det er tross alt det som er det viktigste i regjeringens jernbanepolitikk på dette området. Og så får vi ta diskusjonen om struktur i etterkant. Da er neste Geir Adelsten Iversen fra Senterpartiet. Iversen, vær så god. President, jeg kommer fra et område hvor vi ikke har så mye tog. Det tror jeg at representanten som har tatt opp saken også har de samme utfordringer som jeg har. Altså det som er mitt, ja, når det gjelder tog, det er 17. mai-tog og 1. mai-tog og kanskje folketog. Det er de tre tingene vi har av tog. Men jeg var til stede på Senterpartiets et landsstyremøte i begynnelsen av uka, og her ble da jernbane et av tema. Solberg-regjeringen opprettet jernbanedirektoratet for å iverksette jernbanereformen og konkurranseutsetting på jernbanen. Direktoratet har siden stått i front for oppsplitting og ansvarspulverisering av jernbanen, til stor motstand fra berørte ansatte, fagforeninger og tillitsvalgte. At det ble regjeringsskifte har tydeligvis ikke hatt stor nok effekt på direktoratet. Tidligere i høst varslet de at Flytoget skulle få tildelt en av de to pakkene med togkjøring på Østland. De umiddelbare reaksjonene fra jernbanedirektoratet har vært forståelige, og planene er i strid med det Senterpartiet og Arbeiderpartiet ble enige om i Hurdalsplattformen. Senterpartiets landstyre hadde lite forståelse for hvilke samfunnsoppdrag og jernbanedirektoratet har å løse all den tid jernbanereformen ikke videreføres. Derfor er det riktig å planlegge for at direktoratet legges ned. Det vil spare samfunnet for unødig byråkrati, kostnader og ressurser. President, til interpellanten så har Senterpartiets landstyre gitt denne ordren. At regjeringen igangsetter arbeidet med å legge ned jernbanedirektoratet, at prosessen med forhandlinger om togkjøring på Østlandet stanses, at vi får tildelt den samlede togkjøringen på Østland. President. Presidenten er takknemlig for at Iversens togerfaringer ikke skal legges inn i denne saken. Neste er Morten Stordalen fra Fremskrittspartiet. Stordalen, vær så god. Gode president, jeg synes det er interessant å observere denne prosessen med forhandlinger og direkte tildeling til Vy og Flytoget. Jeg har lagt meg merke i at statsråden egentlig er langt på vei enig med FRP, unntatt at den ikke vil konkurranseutsette fullt ut på åpent med flere selskaper. Men det egentlig statsråden sier, han sier at
det er kompetente fagmiljøer, og det skal være et godt tilbud å utnytte ressursene bedre. Det er jeg helt enig i. Og sånn sett så kan det være klokt å snakke om da både Flytoget og Vy, nettopp for å utnytte ressursene og utnytte de pengene vi har på en bedre måte enn vi gjør i dag. Sånn sett så vil jeg gi statsråden honnør. Men statsråden også peker på tidligere for å få å forhandle pris, ja, det er for å få ned kostnadene. Det betyr at man kan gjøre det rimeligere, selv med de to statlige selskapene vi har i dag, og få mer togtjenester ut av samme pengene. Og direktoratet, helt riktig, har jo som oppgave å sørge for konkurranse, sørge for sikkerheten og kontrollene på jernbanenettet vårt i Norge, og hvem som kjører og passer på det. Så jeg vil egentlig gi statsråden honnør at den står oppreist og sier at vi må utnytte kapasiteten og ressursene bedre enn vi gjør i dag, tross at det er mellom de to statlige selskapene. Noe annet ville være veldig spesielt, president. Jeg hører Senterpartiet som tenker at nei, det Senterpartiet egentlig sier med sitt landsstyrevedtak og den fra Iversen her fra talerstolen, så står den og sier det at nei, vi er ikke interessert i å se på å gi kundene på Østlandet bedre tilbud. Ved at man ikke slipper til å kunne utnytte den opsjonen man har gjennom Oslo-tunnelen, for det er navet for hele Østlandet, helt avgjørende viktig. Man kan snakke om å sette inn så mange tog man bare orker. Hvis man ikke gjør noe med Oslo-tunnelen, så får man heller ikke flere tog. Men den muligheten ligger altså en liten opsjon i, hvis man har konkurranse mellom og tildeling, mellom Flytoget og Vy. Sånn sett så vil jeg statsråden honnør for det svaret som er langt på vei enig med FAP, at vi skal utnytte de pengene vi har på en bedre måte, gi et bedre tilbud, og det gjør vi med flere selskaper i aktivitet på jernbanenettet på Østlandet. Takk. Da er neste representant Geir Jørgensen fra Rødt. Og det er interpellanten som har ordet. Jørgensen, vær så god. Takk, president. Jeg vil få takke for debatten. Jeg registrerer at ting er i prosess her. Det vi, skal vi følge nøye med på. Arbeiderpartiet og regjeringen har her en nydelig sjanse til å gjenvinne tillit og rette opp den skuffelsen som var i store deler av fagbevegelsen når de gikk til valg på å være mot jernbanepakke 4. Men når kommer i regjering, så sier man altså nei til å reversere vedtaket. Dette er en del av et større bilde som vi også er inne i her. Og så er det som det er nevnt her, det er flertall i denne salen for å begynne å rette opp den skjevkjøringen av jernbanen og togtilbudet på Østlandet som er skapt av jernbanereformen. Det er ingenting i veien for å begynne denne jobben i dag. Takk. Takk. Da er neste statsråd Nygård. Statsråd, vær så god. President, ja, jeg får takke for debatten. Jeg tror jeg ganske tydelig redegjorde for i mitt innlegg hva som er regjeringens jernbanepolitikk. Jeg redegjorde også ganske grundig for hvorfor vi nå er i full gang med direkte tildeling etter at vi har stanset opp høyrepartienes konkurranseutsetting og privatisering av norsk jernbane. Det vi holder på med nå er å bruke to statlige togselskaper i en diskusjon om å utløse best mulig togtilbud til passasjerene. Det er ikke en konkurranse mellom dem, det er redegjort grundig for, men det er rett og slett å se på om vi også i denne sammenhengen kan få ut mer kapasitet til togkundenes beste. Så vil vi selvfølgelig også gjøre det grepet med å se på om vi skal ha ett eller to statlige togselskaper i fremtiden. Det er også redegjort grundig for i debatten at vi skal gjøre. Så er det nok sånn at skillelinjene i denne salen er nok litt annerledes enn det representanten fra Fremskrittspartiet forsøker å fremstille det som, fordi det er nok ganske tydelig at den jernbanepolitikken som den foregående regjeringen 48 år tok oss et helt annet sted, og er en del av grunnlaget for at vi nå ønsker å gå gjennom og se på hva slags struktur vi skal ha på jernbane fremover. Det er en riktig beskrivelse at det har blitt veldig mange selskaper og veldig mange strukturer som er uoversiktlige for folk, og som sannsynligvis ikke er en rasjonell måte å håndtere norsk jernbane på fremover.
Det er jo Hurdalsplattformen som er styrende for det arbeidet vi gjør. Og av de punktene som står der, så er vi godt i gang med alle sammen. Vi har stanset konkurranseutsettingen både på drift og vedlikeholdssiden, og selvfølgelig også persontogsiden, trafikksiden. Og vi er i gang med da igjen, som sagt, å se på hva slags strukturer er naturlig å ha på jernbanen etterfølgende av dette. Så løper jo prosessen med direkte tildeling videre. Hvordan utfall dette får, det vet vi ikke helt sikkert nå, men det mandatet ligger jo selvfølgelig da hos Jernbanedirektoratet, og de gjør den jobben på vegne av regjeringen etter mandat som vi har fastsatt. Takk. Takk. Da er debatten i interpellasjonen fra representanten Geir Jørgensen ferdig, og sak 4 er referat, og det foreligger ikke referat, og det går til votering.
Da kan Stortinget gå til votering. Sak 1 er innstilling fra finanskomiteen om endringer i statsbudsjettet 2022 under flere departementer. Økonomiske tiltak i møte med krigen i Ukraina og ekstraordinære strømutgifter med videre. Til denne saken er det satt i frem i alt 9 forslag. Det er forslag nummer 1 fra Helge Orten på vegne av Høyre, Venstre og Kristelig Folkeparti. Forslag nummer 2 fra Helge Orten på vegne av Høyre og Venstre. Forslag nummer 3 fra Bjørnar Moxnes på vegne av Rødt, Miljøpartiet De Grønne og Kristelig Folkeparti. Forslag nummer 4 fra Hans Andreas Limi på vegne av Fremskrittspartiet. Forslag nummer 5 fra Bjørnar Moxnes på vegne av Rødt. Forslag nummer 6 fra Alfred Bjørlo på vegne av Venstre. Forslag nummer 7 og 8 fra Lann-Marie Nygaard Berg på vegne av Miljøpartiet De Grønne. Og forslag nummer 9 fra Kjell Ingolf Ropstad på vegne av Kristelig Folkeparti. Forslag nummer 9 på vegne av Kristelig Folkeparti er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker for-knapp og sitter, og de som stemmer imot bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For stemte 1 og mot stemte 99, og dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 7 og 8 på vegne av Miljøpartiet De Grønne er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker for-knapp og sitter, og de som stemmer imot bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For stemte 2, mot stemte 97, og dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 6 på vegne av Venstre er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker for-knapp og sitter, og de som stemmer imot bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. For stemte 4, mot stemte 96, og dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 5 på vegne av Rødt er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker for-knapp og sitter, og de som stemmer mot bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. For stemte 4, mot stemte 96, og dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 3 på vegne av Rødt, Miljøpartiet De Grønne og Kristelig Folkeparti er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker for-knapp og sitter, og de som stemmer imot bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. For stemte 7, mot stemte 93, og dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 4 på vegne av Fremskrittspartiet er opptatt. Rødt har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker for-knapp og sitter, og de som stemmer imot bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. For stemte 17, mot stemte 83, og dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 2 på vegne av Høyre og Venstre er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker for-knapp og sitter, og de som stemmer imot bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. For stemte 23, mot stemte 76, og dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 1 på vegne av Høyre, Venstre og Kristelig Folkeparti er opptatt. Rødt har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker for-knapp og sitter, og de som stemmer imot bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. For stemte 30, mot stemte 70, og dermed er forslaget forkastet. Innstillingen refereres. Romertall 6 er opptatt. Rødt har varslet at de vil stemme imot. De som stemmer for innstillingen bruker for-knapp og sitter. De som stemmer imot bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For stemte 90, mot stemte 4, og dermed er innstillingen vedtatt. Innstillingen refereres videre. Romertall 1, kapittel 1700, post 79, er opptatt. Rødt har varslet at de vil stemme imot. De som stemmer for innstillingen bruker for-knapp og sitter, og de som stemmer imot bruker mot-knapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For stemte 93, mot stemte 4, og dermed er innstillingen vedtatt. Innstillingen refereres videre. Øvrige deler av romertall 1 samt romertallene 2, 3, 4 og 5 er opptatt. De som stemmer imot bes reise seg. Ingen har reist seg, og det er enstemmig vedtatt. Sak 2 og 3 var interpellasjoner. Sak 4 er referat, og det foreligger ikke referat. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ordet før møtet er hevet? Så synes ikke, og møtet er dermed hevet.